er furet, langt og værbitt landet vårt. Uregjerlig og forblåst reiser det seg fra havet og gir ly til oss trassige sjeler som klynger oss sammen her oppe i viker og bukter, fjell og daler. Her temmer vi landet, står imot stormen og bygger selvbilde og lagånd gjennom samhold, fellesskap, sorg og glede. Det er her ballen begynner å rulle. Det er her de første spark tas og grunnlaget legges. Våre guttepjokk og ei småjente lærer seg kunsten å motta og effekten av å sende ballen videre. Først forsiktig, nølende, litt motvillig. Så selvsikkert og trygt, til bevegelsen framstår som en, vokser sammen med andre og brer seg videre til den topper seg som en bølge som samler det hele. Og gir oss navnet vi elsker. Norge. Norge stemmer vi i. Ikke fordi vi tror vi er best og kan overvinne alle. Dit er det langt, og kanskje klarer vi det aldri. Men troen og håpet kan ingen ta fra oss, og motet til å stå ham av, slik vi alltid har gjort, selv i nederlag og motgang. Vi kommer alltid tilbake, som sol etter regn, og støtter trofast dem som kjemper for oss, fordi vi elsker landet vårt, og vi elsker fotball. Norge! Norge! Yes! Hallo! Hei, Marius! Hallo! Velkommen til dette lille studio, folkens. Dette er FIFA E-Nations Friendlies. Stay and play. Vi skal forklare det konseptet etter hvert. Men vi er altså direkte fra stua mi denne gangen, her på Tøyen. God stemning. Marius er i sin leilighet på Grünerløkka i Oslo. Ja. Stemmer ikke det? Og vi skal spille FIFA, rett og slett. Jeg håper alt er bra med lyd og sånn, folkens. Hvis ikke, så får du bare si fra. Vi skal prøve å levere god underholdning for dere i løpet av kvelden. Det blir altså jeg og Marius som leder denne sendingen. Og for de av dere som ikke kjenner meg, så er jeg ansvarlig for e-fotball i NFF, Norges fotballforbund, og så er Marius Hjelpseth her, landslagstrener. Og i kveld så skal vi spille, ikke Ultimate Team, Marius, men 85 rating. Hva er det? Kan du si kort hva det innebærer? 85 rating, det er en modus hvor alle lag er likestilt, sånn at alle høyrevinger er like gode som resten av høyrevingene, alle høyrebekkene er like gode som høyrebekkene. Det gjør at det er den beste FIFA-spilleren som vinner. Alt står likt, bortsett fra ferdighetene til gutten som sitter med kontrolleren. Så det er en veldig fin modus å teste ferdighetsnivået. Og i dag så er det jo ikke e-fotball mot e-fotball, sånn som man kanskje er vant til. Vi hadde jo en liten variant med Tyskland, hvor vi blandet inn ekte fotballspillere også. Hva er det vi har med oss i dag? Ja, som du ser, det er stor suksess mot Tyskland, når vi blandet fotballspillere med e-fotball. Våre. I dag så har vi med oss en smakkanskar, Hugo Vettesen, fotballspiller, U21, landslaget. Han er med oss i dag, veldig god i FIFA, så vi gleder oss til å se hva han får til. Han skal da spille på lag sammen med våre to kjente og kjære e-fotballspillere, Andreas og Anders. Dette kommer til å bli veldig bra. Ja, og så er det sikkert mange som lurer på hvorfor akkurat Anders og Andreas er plukket ut, og forklaringen på det er jo at vi har jo hatt en tropp i landslaget nå med fire spillere. Arkan Resul, Magnus Myhra Kristiansen, Andreas Bakken og Anders Rasmussen, som har vært med landslaget hele FIFA 20-sesongen så langt. Og denne forespørselen fra FIFA om turneringen
kom ganske raskt og veldig overraskende på oss, rett og slett. Så vi ble nødt til å høre med disse fire om noen av de var interessert I å delta, og så har vi hatt en liten intern konkurranse da, for å plukke ut Andreas og Anders, rett og slett. Og det hadde litt med tid og interesse og litt sånn forskjellig, som også spilte inn, som gjorde at Anders og Andreas de som skal spille for oss denne gangen. Vi kan jo få inn alle spillerne her. Gutter, jeg vet ikke om dere klare, jeg. Vi klare. Hei, hei, der vi alle sammen. Hugo, vi har jo introdusert deg kort her nå, men hvordan vil du introdusere deg selv? Veldig åpen spørsmål. Ja. Ja, veldig. Nei, jeg som Marius sa, en landslagsspiller som har spilt både for U21, U20 og U19 og U18. Så jeg har hatt et par, har noen landskamper nå. Ja, quiz, spiller... quiz deg selv. Hvor mange landskamper har du? Da skal jeg finne det, hvis du rører å tenke. 40, tror jeg. Ja, skal vi se. Du har 3 for G16, 9 for G18, 7 for G19, 4 på U20 og 7 for U21. Ja, litt under det da. Hvor mange mål da? 2. Ja, 2 mål er riktig, og det sier kanskje litt om hvor på banen du spiller. Ja, men også spiller jeg for Stabæk, og har spilt der nesten hele livet mitt siden jeg var 12 år. Så skikkelig bærumskutt. Ja. Som da nettopp flyttet til ny leilighet på Majorstua. Riktig. Men det ikke der du nå? Det ikke der jeg nå. Nå jeg hos en kompis. Jeg hadde noe problem med nettet. Så jeg fikk opp en rask løsning, og den måtte jeg bare ta. Ja, så bra. Og da jeg nylig at jeg på plass. Internett viktig, ingen tvil om det. Anders og Andreas, dere klare til kamp. Anders, du jo først ut, så du kan egentlig bare starte med å invitere danskene. Og invitere meg til SharePlay. Og så får vi snakke mer med dere underveis, tenker jeg. Ja, folkens, for dere som kommer inn I sendingen her nå, så dette FIFA E-Nations Stay and Play Friendlies. Veldig langt og tungt navn, men det noe sånn det Vi skal spille mot Danmark og Sverige I dag. Det et gruppespill hvor vinneren av gruppa går videre til utslagsrunder på fredag. Det 85 rating det skal spilles med. Og gutta som skal spille ser dere her, minus Marius. Marius jo her som landslagstrener. Og skravlebøtte. Og skravlebøtte, det en egenskap du god på. Men vi skal prøve å svare på spørsmål fra chatten. Marius har kontroll på YouTube-chatten, og jeg har kontroll på Twitch. Så det bare å stille spørsmål underveis til både Anders, Andreas og Hugo. Så, jeg likte nok ikke så mye aktivitet I chatten på YouTube. Jeg ser ut som jeg disabled der, Mats. Som disabled, ja. Da, Da det Twitch som gjelder. Da det Twitch som gjelder, folkens. Vi jo også på Facebook, og for de dere som velger å kommentere der, så besvarer vi ikke det underveis, fordi vi har ikke ressurser til å følge med på alt, rett og slett. Men nå gjør vi oss klare altså. Vi har kampstart mot Danmark om 2 minutter, rett og slett. Og så skal vi få koblet oss opp her. Vet ikke, Anders, hva vet du om din motstander, Fred Berg? Jeg vet egentlig, det lenge siden jeg møtte han da. Forrige gang var vel kanskje på Nordisk turnering, han var jo ikke med på forrige landslagssamling når vi spilte og vant mot Danmark. Nei. Så ikke møtte han på FIFA 20 enda. Nei. Så du ikke det ikke noe hemmelig at du god I 85 rating, hva det som gjør at det... Nå detter du litt ut her av og til. Ja, det det. Kan du ta deg en gang til? Det ikke noe hemmelighet at du god I 85 rating. Hvorfor du det egentlig? Det vel egentlig fordi at jeg har et ganske grunnleggende spill og mye passninger og liker å holde på ballen og bruker ikke så mye skillmål som kanskje alle andre og så avhengig av det som de fleste andre. Ja. Så bra. Det nok godt oppsummert, det. Sånn vi også ser det. Det bra. Ikke invitert Fredberg, men han ikke kommet I... Nei,
Det greit. Jeg får kanskje koblet til deg nå, ser jeg. Ja. Ja, det noen av dere som har gjort noe kult i dag da, mens vi venter? Hugo, hvordan går det med fotballtrening om dagen? Nei, vi har fått 3 uker ferie vi nå, så jeg har koset meg ute i sola og vært, ja, koset meg rett og slett i det fine været. Og det, ja. Jeg nå ser jeg at lyset på dette rommet er kanskje ikke like bra, men jeg mener å si at jeg er brunere enn det jeg ser ut på dette kameraet. Ja, det er greit. Anders, jeg får forresten ikke koblet til SharePlayen din av en eller annen grunn. Jeg merker det, men nå har han invitert meg. Ja, du får bli med han. Jeg skal ta og så starte på ny da. Hugo, spørsmål fra Jonas. Hvem er din verste motstander, som du tipper han mener som du har møtt på banen? Hvem er det du synes er tøffest å møte av de spillerne i Elitserien? Vi har jo et navn som tidligere spilt mot, og det er Erling Braut Haaland, som mange kjenner til. Han var en ganske jævlig å spille mot. Han er god kompis med han, men det er på en måte armer og ben hele veien, og ja, han er vond å møte, rett og slett. Så synes jeg også Agge Bender på Rosemar er god. Ja. Godt trykk og god dribler. Bra. Skal hilse til Andreas Bakken fra Spiri Phoenix. Ja, hei hei. Kan du fortelle oss hvem det er? Er det noen du kjenner? Nei. Det er jo et som er litt innom chatten på munnen når jeg pleier å streame, i hvert fall. Jeg vet ikke hvem det er, Jørgen. Number one fan. Det er alltid jo koselig når folk vil hilse, da. Det liker vi. Ja. Anders, har du invitert meg til en ny SharePlay, eller? Hvordan? Jeg kan opprette en SharePlay, ja. Du kan bli med. Får ikke blitt med, ser det ut som. Da må du... Nei, da må jeg gå... Jeg skal grave på. Jeg skal holde på. Begge to. Ja. Da må du skrive her, slik at danskene lurer på hvor det blir av, men. Ja. Folk som lurer på hvem vi skal spille mot i første kamp da, så er det Anders mot Fredberg fra Danmark. Og så i kamp nummer 2, legg 2, så skal vår Hugo spille mot en futsalspiller vi møter. Ja. Så det blir spennende. Hugo, du spiller ikke så mye Ultimate Team, eller du spiller mest avspark mot lagkammeratene på samling og sånn? Ja, riktig. Det blir mye... Ja, vi har mye dødtid på samling, og da er det en fin tid til å spille litt FIFA imellom der. Så jeg har spilt bitterlitt futt i år. Ja, mer i de tidligere årene. Jeg har hatt mitt eget kort, og synes det har vært veldig gøy med det. Men i år så har jeg ikke fått det, men mest på samlinga. Ja, Kissa var jo med oss mot Tyskland. Han har vært og spilt Pro Clubs med oss også. Da har du sjansen til å vise at du er bedre enn han. Gleder deg til det, eller? Ja, veldig. Jeg vet at jeg er bedre enn Kissa, så han er en god FIFA-spiller, men vi har vært ofte på rom sammen på samlinger, og da har det vært en som har vunnet i kampen også. Ja. Bra, Anders, da er jeg klar til en ny invitasjon for SharePlay. Ja. Kan jeg også gratulere Bakken med 30-0 i helgen. Weekend League. Hey. Veldig, veldig, veldig bra. Det var deilig. Det er solid. Hvem spiller for Sverige, er det noen som spør om, Marius? Ja, det er vel du som har landet på de. Ja, er det det da? For Sverige, der har vi Emil Berggren som FIFA-spiller, og Mathias Svanberg som fotballspiller. Mathias Svanberg spiller i Bologna i Serie A, og Emil Berggren spiller for Djurgården i E-Allsvenskan, og er en solid FIFA-spiller. Hvor mange 30-0 hadde han klart?
Jeg er litt usikker, men det var bare siden nyttår. Jeg var inne og så på Twitteren, så tror jeg det var sånn 5-6. Ja, det er siden nyttår, siden 2020 begynte, liksom. Så, imponerende. Så veldig, veldig solid spiller. Anders, jeg tror vi skal gå for løsning nummer to, at det er at du streamer til den kanalen du skal streame til. På den kontoen? Ja, med mindre jeg får koblet til nå. Hvis jeg kobler til vertens PS4. Folkens, for de som lurer på hvorfor vi ikke har testet dette på forhånd, vi har testet, men som veldig mange av dere vet, så er PlayStation Network av og til litt køddete, så det er ikke sikkert det går bestandig. Da må vi være tålmodige. Der! Voila! Da er vi klare, da er det bare å kjøre. Kjør. Og gutta boys, da kan dere mute dere selv, og Marius, du må gjerne være med og kommentere hvis du vil det. Lykke til. Og så ser vi... nei, forresten, Marius, du er ikke med på kommenteringen, fordi jeg har dere på mute. Jeg mute meg selv. Veldig bra. Okay. Alright, boys, da er vi klare for kamp. Anders sitter her, han kan høre meg hvis han vil, men han kan ikke snakke. Men er klar til kamp, stiller med sikkert oppsett i 4-1-2-1-2. Og har Haaland og King på topp, Elionussi hengende, Stefan Johansen, Norman og Sander Berge på midten, alle sammen eier Reginiussen og Omar Elabdelawi. Har også tatt av seg overtrekken nå, Anders, og gjør seg klar til kamp. Så setter vi i gang, og det er Danmark som begynner med ballen. Danmark har et meget godt 85-lag. Flere spillere med god weak foot, eller bedre weak foots enn det Norge har. Det skal ikke ha noe å si for Anders. Han kan ta hvem som helst. Lekte jo med Tyskland i det oppgjøret vi hadde rett før påske. Anders er best i Europa. Vi får se om han er det i dag. Nå kommer Danmark fremover i full fart. Cornelius med ballen. Det er også Fredberg for Danmark, solid FIFA-spiller, nesten så han kommer til en sjanse her. Fredberg er jo kjent for å være god med finter, men det er jo sånn at i 85-rating så er det ikke særlig mange finter tilgjengelig. Men det går an å utnytte de som er, så går den utenfor. Heldigvis for Norge og Anders. Velger å bruke... Ørjan Nyland i mål, Anders, er jo fordi han er et par centimeter høyere. Det er så derfor han står i mål. Ellers er jo alle keeperne helt like. I det Gytskjær kommer på en kjempesjanse, og så setter han den i lengste. Nydelig gjennomspill, og 1-0 til Danmark. Det var en tøff start for Anders her, men det er masse tid igjen å ordne opp i dette. Jeg ble kanskje litt overrasket av danskene her i starten. Gikk rett i angrep flere ganger. Nå er det Anders som har ballen og skal spille seg gjennom. Danmark kan jo komme tilbake her. Hvert oppgjør består altså av to kamper. En kamp hvor e-fotballspilleren er i aksjon, og en kamp hvor fotballspilleren er i aksjon. Det er altså Hugo Vetlesen som er vår fotballspiller i denne turneringen, mens Anders Rasmussen og Andreas Bakken er de som spiller e-fotball. Og der! Det er nesten at Anders svarer med en gang. Nydelig spill, og Elionussi banker den i stanga. Heldigvis for Norge så går den stang ut, og ikke stang inn. Får Norge kaste på den. Det var heldig. Oi, merkelig variant fra Joshua King der. Den skal vi ha kontroll på.
Tilbake til oppgjøret. Spillet altså best av to kamper. En kamp per spiller. En e-fotball og en fotballspiller. Og det er Anders som spiller nå mot Danmark. Og så skal Andreas i aksjon mot Sverige. Og det er altså Hugo som spiller begge fotballspillernes kamp, for å si det sånn. Og Anders passer seg. Her går det fort. Retter opp den. Kan kontre nå. Flink til å stå etter Danmark. Står opp med alle mann. Og flink til å vinne igjen ballen etter at de har tapt den. Litt mer ro med ballen nå, Anders. Prøver å finne en vei gjennom det danske forsvaret. Blir den snappet opp. Her har vi Eriksen. 5-star weak foot. Skal være vinket for offside, ja. Det er det. Og selv om dere ser meg i bildet, så er det ikke jeg som spiller. Må bare minne om det. Det er jo Anders i aksjon. Det er jo enda godt det, at det ikke er jeg som sitter og trykker her. Det har ikke vært så mange sjanser til Danmark, bortsett fra denne scoringen. Var veldig farlig helt i starten, men nå har det jevnet seg litt mer ut. Så kan ikke jeg jinxe det, og Danmark skåre, det er jo typisk. Men en meget god FIFA-spiller, Fred Berg. Han får en mulighet. Den leser Kristoffer Ayer og Anders Rasmussen. Roter den bort igjen. Ligner ikke helt på Anders dette spillet her. Den skal vi ha. Bra. Det er bare å la ballen gå. Det er masse tid igjen. Heldigvis. Bra stått opp igjen altså, av Danmark. Da er det sånn at Haaland er jo et beist, ikke bare på fotballbanen, men også her inne på FIFA, spesielt i denne modusen. Får jo 91 i hurtighet. Bra lest. Rekker vi den da? Nei. Og det er som Andreas påpeker i chatten her, det er viktig for Andersen å få litt ro i spillet sitt, så får han sjanser her, det er ingen tvil om det. Bra. Kommentarer ikke Lønnesi. Så går den. Blir stoppet der. Gikk jo kanskje litt overraskende forbi den danske spilleren der. Bra. Må utnytte denne sjansen her nå. Og jeg tenker siste angrep nå. Spiller seg fint frem, Anders. Venter bare på å finne den rette muligheten nå. Prøver dobbelt X-passning inn til Haaland. Lykkes ikke. Kan få en sjanse til da. Nei. Pause. 1-0 til Danmark. Det får være greit med kampfaktaen der i farta, men det er jo en jevn kamp, ser vi det. Et skudd til Anders og to skudd til Danmark. Et skudd på mål, riktig nok. Possession for Danmark. Men det er mange muligheter her. Har jo også Alexander Sørloth på benken da, Anders, som man kan sette inn. Burde kanskje vurdere det i stedet for King, men det er litt smak og behag. Sørloth er jo også hakket raskere enn King i denne modusen. Nå har også en 4-stjerners weak foot, så er en liten super sub på benken der for Anders. Det er
flink til å forsvare seg, Fredberg. Veldig flink til å bytte til riktig spiller på til riktig tid. Se på det, folkens, der hjemme. En av de viktigste egenskapene hvis du skal bli en god FIFA-spiller er å mestre player switching. Nei, ai, ai, Anders, den er stor, god, godt oppspill, bra mulighet, så får han den på feil fot, Tarik, så det ut som. Da går den utenfor, men her er det muligheter, bare å jobbe på. Nei, så går den inn. Snakk om å bli hardt straffa. Veldig typisk. Prøver å lokke dansken til å spille igjennom og kanskje sette den i offside, men lykkes ikke helt med det. Og så er det Dolberg da, som er en stor og sterk spiss. Bare dunker den i lengste. Bra satt, bra gjort av Danmark. Da må Anders svare. Det er jo sammenlagt score som gjelder her, så det handler jo om å være litt smart og litt balansert når man går fremover. Spørsmålet er om man skal gå for en scoring eller prøve å minske tapet. Det er jo selvsagt alt for tidlig å prøve på det, men etter hvert som klokka tikker, så kan det være greit å gjøre en vurdering på det. I det Haaland kommer her, skal han få den da? Ja da! Erling Braut Haaland og Anders Rasmussen reduserer 2-1. Nydelig scoring. Bare dunker den i lengste. Strak rist, Haaland. Nydelig satt. Bra spill i forkant her av Anders også. Det var godt. Da er det bare å kjøre på. Lenge igjen. Let's go, folkens. Dette ser bra ut. Det skal være mulig å få flere mål her. Den skal vi ha. Ja. Ja, skal han få frispark der, Fredberg? Nei, velger å ikke ta det. Må det passe seg. Jeg går det fort. Ai, ai, ai. Bra spill. Og gjør Anders endringer. Setter inn på Sørloth altså. Og Martin Ødegaard. Så det er to kjekke innbyttere det, for å si det sånn, å få inn på banen. Her er han litt heldig, er uheldig med det. Kom inn, Anders. Ja, nesten. Å, passe seg. De gjør samme feilen igjen, dessverre. Men han går inn igjen. Og det er 4-1 til Danmark. Prøver å lokke frem dansken til å spille igjennom. Så blir det noe feil med timingen som gjør at det blir autostrada for danskene. Da får vi se om Anders kan svare igjen da. Trenger mål for å gi Hugo et godt utgangspunkt i neste kamp. Det er Anders Rasmussen som spiller nå, og så skal Andreas Bakken ut i aksjon mot Sverige litt senere i kveld. Det er bare de to som er med, sammen med Hugo Vettlesen i denne turneringen. Ja, står etter nå, Anders. Fredberg er god.
Her er det åpent igjen. Vi passer oss. Ja, går heldigvis vekk fra mål med den skuddfinta. Det blir enkelt for Nyland. Danmark har jo Brisse, som han kalles. Brian Brisse Mengel i neste kamp. Han er da, en influencer, også futsalspiller for det danske landslaget. Kaller seg selv The Nutmeg King. Han har jo over 1 million følgere på Instagram. Han skal prøve seg mot Hugo. Vi vet jo ingenting om hvordan hans FIFA-ferdigheter er, så alt vi kan håpe på er jo at Hugo er klar til å ta igjen 3 mål, som det ser ut nå. Bare 1 mål til hadde jo smakt godt. Hadde gjort det litt bedre for Hugo. Det er denne dobbelt X-passningen igjen da, som blir plukket opp. Må passe seg nå, Anders, så det ikke blir flere bakover. Bra. Det er som det påpekes i chatten, ja. Fredberg er ekstremt god, og dette er 85-ratingen, så... Ser ut som at han mestrer det meget bra akkurat nå som mestrer han det. Bedre enn Anders også. Og det sier litt om nivået til Fredberg. Det er bra, Anders. Det er fortsatt tid til å score et mål til her nå. Få med Holland igjennom her nå da. Kommer deg videre. Ja da, kom igjen! Nei, ja kom igjen! Det er fortsatt i spill. Nei! Åh, det er så nære, så nære, men det ender 4-1 til Danmark. Det var synd. Nå skal Anders se litt på høydepunktene. Første skuddet til Danmark kunne fort blitt mål der, og så får vi første scoringen. Så denne sjansen til Anders da, som er enorm. Der hadde det stått 1-1. Det hadde vært litt enklere. Se, den har jo retning mot mål, men lykkes ikke med det skuddet. Så er det sterke Dolberg igjen da, som kriger mot Reginussen, setter den i lengste. Så får vi reduseringen. Dobbelekspassning til Haaland. Dunker den i lengste. Pent gjort. Så svarer Danmark relativt kjapt. Venter ut og bare får den og setter den på første touch. Dolberg igjen. Og så er det denne. Ruser frem med Ayer, som gjør at det åpner seg opp, og det er ikke offside. Alle sammen opphøver den. Det er enkelt å sette den i kassa. Da gjør vi klare til ny kamp, og så kan vi ta en prat med gutta boys. Hvordan var det å se på dette, Anders? Hvordan var det å spille? Start med deg, Anders. Han var overraskende offensiv med backerne. For jeg har egentlig aldri spilt nesten noen gang mot noen som var sånn. Så det gjorde at han fikk så mye bakgrunn på, inn på spissene. Ja. Det var ikke noe tvil om at Fredberg var god. Anders, Marius, men jeg var... Hvordan oppmerer du kampen? Nei, det ble... Som du påpekte underveis i kampen, danskene var kjapt ut av portene. Overraskende offensiv i åpningsminuttene. Og fikk en scoring som hjelper mye på selvtilliten. Anders kjempet tappert og holdt seg jo i kampen.
skulle jo gjerne vært litt nærmere på målforskjellen, men det ikke over en av det hele tatt. Og Fredberg en vanvittig god spiller, så det må vi bare huske på. Ja. Det var synd, Anders, men da det jo opp til deg, Hugo. Skal du klare å ta igjen tre mål da? Ja, hvorfor ikke? Ja. Du har sittet bra på trening. Jeg har slått blant annet deg, Mats, så... Ja. Ja, det blir en tøff kamp, men ja, skal prøve. Bra. Anders, ja, vi har jo sett Hugo spille på trening. Han har jo vært med på ikke bare en og to, men kanskje på nesten tre eller fire samlinger online, og så har du trent på eget initiativ også, så det skal ikke stå på innsatsen fra Hugo, og han har vært veldig god på trening også. Har spilt jevnt med e-fotballgutta våre, så det her blir bra. Ja. Så motstanderen heter Brian, ikke sant? Var det ikke det? Ja, stemmer. Ja. Du får bare invitere når du er klar, og så sitter vi her og prater. Jeg er klar nå, så jeg har sendt invitasjon, så... Bra. Da venter vi bare på at... Danskene skal komme inn i kampen. Og for dere som eventuelt er nye, hvem er Hugo Vetlesen? Spør Tembo. Tembo, jeg trodde du kunne fotball. Dette er Hugo Vetlesen som spiller på Stabæk og Norges U21-landslag. Han er med på turneringen som vår fotballspiller. Og så er det Anders Asmussen og Andreas Bakken da, som er våre e-fotballspillere. Da, gutter, da setter jeg over til kampmodus. Så masse lykke til, Hugo. Takk, takk. Lykke til, Hugo. Kjør på. Takk. Kjør på. Og da var det bare meg og kampen, folkens. Hugo er klar her. Han kjører Haaland og Sørloth på topp. Leonisti bak der igjen. Med Stefan Johansen, Markus Henriksen og Sander Berge. Litt annerledes lagoppstilling dette her enn Anders. Det er litt smak og behag på disse spillerne man velger å bruke. Men et solid lag dette her. Hugo har, som Marius var inne på, vært med i flere av samlingene vi har hatt så langt, vært ivrig på å spille, og det vitner om gode FIFA-egenskaper det, og har tatt store steg. For Danmark nå, så er det... Jeg må ta frem dette navnet igjen, det husker jeg masse å huske på i dag, men det er Brian. Han er futsal-spiller, Brian Mengel, som han heter. Og er dansk futsal landslagsspiller og er også kjent som The Nutmeg King. Søk han opp på Instagram, folkens, og så sjekk han ut. Brian Mengel heter han. Eller Brisse med Z. Og det er sånn i denne turneringen at hvert land kunne velge å stille med en e-fotballspiller og en kjendis-slash-fotballspiller slash-influencer. Og vi valgte å gå for fotballspiller. Hugo Vetlesen, U21 landslagsspiller for Norge. Rett og slett i håp om at Hugo skal være mannen som sender oss til seier. Nå har han litt av en jobb foran seg. Skal ta igjen en 4-1-ledelse til Danmark. Det får vi satse på. Går bra. Da er vi i gang. Hugo med ballen rødt mot hvitt. Norge mot Danmark. Dette er kamp 2. Hugo rett i angrep. Det er jo altså ikke to profesjonelle FIFA-spillere som vi har vært borti tidligere. To helt vanlige folk, selv om de ikke er så vanlige likevel, med sine fotballegenskaper.
Men så det fra oppgjøret vårt mot Tyskland før påske at det har ikke noe å si det. Det gode FIFA-spillere likevel. Det står der at kvaliteten på internett-tilkoblingen ikke god. Vi får se og håpe at den holder. Den skal jo være helt strålende, den. Det jo litt ustabilt av og til. Det foreløpig Hugo som har hatt ballen siden start. Her kommer Sørloth. Spiller fint der, Hugo. Her går det fort. Ja, prøver å ta med Sander Berge gjennom der, men den blir snappet opp. Har jeg også fått instrukser fra Anders og Andreas underveis i treningen vår, Hugo. Som har gjort at laget hans har blitt vanvittig mer kompakt og trygt og godt, rett og slett. Ah, strålende redning av Jarstein. Det ikke over. Bokser den ut. Skal vi ha kontroll på. Bra, Hugo. Nå bare kjøre kontra. Masse rom motsatt. Prøver å treffe Johansen med den, jeg ganske sikker på, men går rett i danske mann. Her skal det være mulig å vinne, det jeg ganske sikker på. Som Alsaker påpeker, det mye rushing fra danskenes side. Så her det bare å prøve å utnytte det, Hugo. Rusher da spesielt med midtstopperne. Det liker jo vi som spiller mye FIFA. Hvis motstanderen gjør det, da er det jo egentlig vi åpent. Det gjør du bra, Hugo. Ah, prøver å spille den inn. Spørs om han ikke bare skulle dunka den i lengste med Stefan Johansen. Spørs om ikke Hugo skulle prøvd å justere litt på presset sitt, kanskje tatt press etter balltap eller press ved dårlig berøring. Det ser ikke ut som at dansken er så veldig trygg med spakene. Går jo pent og pyntelig fremover da. Vi skal ikke undervurdere noen. Det er Danmark som leder 4-1 før denne kampen. Prøver seg på en tunnel der, det er Nutmeg King, men lykkes ikke med det. Kom igjen, Hugo. Haaland. Elionussi. Ut Johansen. Ah, prøver å finne Elionussi igjen. Lykkes ikke. Må stoppes nå. Den skal vi lese. Bra. Den vinner vi. Nei. Det er nesten at Ayre fikk den med seg. Den er god. Nå er det mulig å få til noe. Åh. Det er nesten at den spilles gjennom til Tarik igjen. Her da, skal vi få en skikkelig gave. Ja da, det gjør vi! Yes! Deilig! Markus Henriksen setter den. Burde kanskje satt med første, men får returen rett i beina igjen. Og det er jo nydelig satt igjen. Det liker vi. Det er bra. Her er det bare å gønne på. Er det altså 4-2 sammenlagt. La oss håpe det løsner litt nå. Ja, får den litt bak seg. Stefan Johansen. Skulle gjerne hatt et mål til før pause. Kan vi få det da? Hadde jo vært helt perfekt. Bra, Hugo. Ah,
prøve å være litt mer tålmodig når han mottar ballen med spissen, Hugo. Da er det ofte enklere å slå passningen hvis spissen får i hvert fall ett touch til å kontrollere ballen. Sørloth. Nydelig. Nydelig gjort. Å, prøver å kølle den i lengste. Godt forsøk. Å, den var så på brudd, men fikk ikke den. Skal det vel blåse seg for pause hvert øyeblikk. Må ikke slippe inn noe her nå. Nei, kontroll på den. Og hvis... Hugo, kan du høre meg? Du, jeg tenkte på en ting. Kanskje du kunne tatt på press etter balltap? Eller noe sånt nå? Fordi han er jo ikke, han er ikke særlig farlig fremover. Nei, jeg vet det. Stå høyere med laget. Ja. Da skal du dybden opp, vi trenger ikke å ligge så dypt. Der? Ja. Og så... tror jeg det er greit. Da har jeg byttet etter hvert. Ja. Veldig bra. Kjør på! Bra jobba. Kom igjen. Da kjører vi i gang andre omgang. Vi må ha i hvert fall to mål for å sikre oss ett poeng. Har gjort noen offensive grep nå, Hugo. Vi har stått litt høyere. Se om det kanskje hjelper litt. Det blir jo også mer rom for danskene. Ah, to ganger i blokka. Må vi passe oss. Bra, Hugo. Det var jo clean motsatt, der er det masse rom. Ja da, vi har den. Bare sende gjennom Haaland igjen. Ja, får ikke slått den. Men her var det jo masse bakrom. Vi bygger opp angrepet sitt fint her nå. Stefan Johansen! Deilig! 2-0 Norge i denne kampen. 4-3 sammenlagt. Ah, nydelig! Veldig bra, Hugo! Ikke hør på meg, jeg anbefalte å spille gjennom Haaland. Det var helt riktig gjort. Ta med deg flere spillere. Veldig, veldig, veldig bra. Trenger vi ett mål, så har vi uavgjort sammenlagt. To mål, så har vi seieren. Det har jeg trua på. Må vi støtte. Ah. Prøver å køle den. Den har Jarstein god kontroll på. Den er fin. Nei, hårfint offside, dommer. Det er fare for at jeg blir vel ivrig nå, men det får dere bare tåle. Skal prøve å kommentere til beste evne. I det Danmark kommer her. Den stopper vi igjen. Jeg synes jeg Hugo er god. Ta med motsatt. Bra. Opp på Elionussi. Bare vær tålmodig nå, Haaland. Ah, kunne gått forbi. Men greit, bli litt hissig på skuddet der. Det er jo sånn som skjer. Må bare få stoppe han igjen og kjørt et nytt angrep. Bra, Hugo. Bra. Nå går det fort. Slå den igjennom på Haaland. Bare gå, bare gå, bare gå, bare gå, bare gå, bare gå. Ja da! Det er så deilig! 4-4 sammenlagt. Yes! Kom nå!
Og da kjører vi på, folkens. 4-4 sammenlagt, 3-0 i denne kampen. Ett mål til, Hugo, så er vi der. Da har vi seieren. Det er i hvert fall ledelse, men nå skal vi ikke rote det til bakover. Da er det like langt. Da er det like langt. Ah, yes! Bra. Bra, Hugo. Ja, må vi passe oss igjen. Oi. Tranquillo, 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 Hugo. Ta det helt med ro. Hjørstein, bra. Kom deg tilbake på streken. Bra, nå kan vi kjøre kontra. Tre mot tre. Dette kan du, Hugo. Det har du trent på masse på fotballen. Åh, Sørloth prøver å dunke den i lengste. Lykkes ikke helt med det. Pass igjennom her nå. Den skal være offside hvis han spiller, gjør ikke det. Nå må vi passe oss. Nå må vi passe oss. Yes! Bra, Hugo. Står godt. Send gjennom Haaland. Nei, ikke hør på meg igjen. Ta med videre. Nydelig spill. Stefan Johansen. Stefan Johansen. Ah! Vi taklet der. Skulle kanskje... Nei, ikke noe straffespark. Aldri straffespark. Nei. Nå er det litt Hawaii her. Kan jo fort komme en sjanse til Danmark også. Andre veien. Hvis man ikke er forsiktig nå, ser at han har kjørt opp med folk. Bra. Nå må vi treffe med X-passningene. Bra. Nøye nå. Tålmodig. Haaland. Åh, Hugo Vetlesen kipper den over keeper. For en scoring! For en scoring! Det er så deilig! Det er så deilig satt! Herregud, for et mål! Da er det bare å ro dette i land. 5-4 sammenlagt. Dette skal vi ha. Ja, bytter Hugo. Må bytte. Det er veldig bra. Og så må vi ikke bli for defensive heller. Og tenk at vi skal opp og frem også, men samtidig holde litt. Ja. Som å drøye i vanlig fotball, Hugo. Opp til cornerflagget. Holde på den. Holde på kula. Dette er veldig bra. Fullstendig overkjøring. Dette er ikke over. Det er fortsatt minutter igjen å gjøre det på for Danmark. Men nå er det også de som må jage scoring for å få noe ut av denne kampen. Kan du sende gjennom Haaland? Nei. Nå er det... Tålmodighetens time har kommet for Hugo og Danmark. Nå blir det lite ball. Det er ikke noe tvil om det. Bare få ballen fremover, du, Hugo. Så er det bra. Dette er godt. Her kommer det flere muligheter. Bare ta de du får. Ah, synd. Sende alle mann hjem. Fall tilbake. To FIFA-minutter igjen. Bra. Haaland. Herlig. Det legges til to minutter. Det skal jo gå det da. Ah, synd. Bra, Hugo. Nå er det bare å komme seg ned til cornerflagget. Så er dette seier 5-4 til Norge. Det er det. Det er bare å spille ballen ut nå, så er vi ferdig. Ja da! Yes! Hugo! Hugo, du må vise oss høydepunktene nå, i hvert fall det siste målet.
Dere kan ikke høre Hugo dere folkens, men det trenger dere ikke for å se høydepunktene. Nei, vi får ikke sett høydepunktene fordi danskene ragequitta. Men nå er vi her alle sammen på skjerm. Ja. Hugo! Hugo! Hva føler du nå? Hva jeg føler nå? Det er litt sånn med adrenalin jeg har på en fotballbane. Nå var jeg litt skeptisk når Anders ga meg et tøft utgangspunkt. Men nå sølte jeg hele vannglasset mitt på den siste skåringen. Så jeg sitter nesten i en dam, så det sier litt hvor glad jeg ble faktisk for siste målet. Men vi er fortsatt med i gamet, det er veldig godt med en seier. Ja. Ikke bare er vi med, nå leder vi jo gruppa. Ja, selvfølgelig. Så det er helt perfekt. Men Anders, jeg må stille deg det samme spørsmålet. Hva føler du nå? Nei, det er jo deilig at jeg ikke slipper å bli Sundebok i hvert fall, og ja. Jeg visste jo det var i Hugo, så nå har vi jo pushet han opp til resten av turneringen. Ja, dette smakte godt. Det er ikke noe tvil om at det online-samlingene hvor alle er med og deltar, er jo det som er med å heve han. Altså, det er jo helt nydelig alle sammen, gutter. Sterkere sammen, jævlig bra. Ja. Det siste målet, da. Det er så kaldt. Ja, at jeg velger en skip der, det er... Hva jeg skjønner ikke selv. Nei! Det var også i går, når vi spilte. Ja, vi har... Leken og leker, så du hadde vel den der... confidence når du kom og bare sånn, jeg husker jeg chippet han i går. Ja. Nei, men det... Jeg skjønte at tidlig at jeg var litt bedre motstander nå. Og det var litt sånn, litt nervositet i starten, og så følte jeg at... med en gang jeg fikk det første målet, at jeg fikk roa litt ned, og... Liksom presset var litt på hans side, så det var godt. Hva tror du... Det er press igjen noen gang. Ja. Hva tror du gutta i Stabæk tenker da, når du har sett det? Nei, de må jo være solgt av meg, må det ikke det? Jo. Nei, nei, det satt bra, og det håper jeg Stabæk gutta satt pris på. Ja, det var ingenting om at det... Ingen tvil om at det smakte godt, for å si det sånn. Og her strømmer det med nye følgere også. Ja, det er deilig. På PlayStation. Kanskje jeg blir en ny e-sport-spiller? Ja, i chatten så sies det Hugo til E-serien. Så er det flere som lurer på om du spiller Weekend League, Hugo, og hva du får der. Jeg spiller ikke så mye Weekend League, men jeg har gjort det tidligere. Ja. Kanskje jeg må starte med noen, og får ikke hvert en selvtidsboots på FIFA-spillingen. Ja, bra. Marius, bare tar det litt over, så skal jeg bare svare Danmark på noe. Ja, altså, vi var jo på mute i kampen, så du hørte meg sikkert ikke, men jeg er sikker på at naboene, de synes jeg er irriterende. Jeg ropte høyt. Jeg ropte ganske greit på 1-0-skåringen, og så når det ble 2 og 3, da begynte det å bli høylytt her. Og den siste, da i andre enden av Oslo, så tror jeg de hørte meg, altså. Det var så nydelig. Kjempebra. Altså, vi la jo opp en strategi som utgangspunktet var litt defensiv, for vi tenkte at vi må forberede oss på at vi møter en som er kjempegod. Vi vet jo aldri, ikke sant? Og vi så jo tidlig i den kampen at han var ikke noe spesielt farlig, og så rotet han litt med ball når han skulle sentre i forsvarsrekka si. Så det at du la om til en mer press og sto høyere i andre omgang var veldig, veldig bra. Ja, og så la jeg også merke til veldig i starten, så var han innstillt på en defensiv kamp med 5 bak og sånt, så da... Ja. Det var godt i pausen at jeg fikk endret litt og presset litt og få litt brudd. En annen ting du var flink på var at tidlig i kampen så at du slo mye mer feilpassninger i starten enn det du gjorde utover. Du ble mer trygg på deg selv og tok det lille ekstra sekundene for å skape rom til en trygg passning. Det var jo overkjøring til slutt. Det var helt utrolig. Det var kjempebra. Det er så deilig. Ja. Det betyr så mye også, for det er en gruppe som består av 3 lag, så det å få 3 poeng i første match er så viktig. Det ene poenget hadde vært nok, ikke sant? Men det at du klarer å dra det til seier er helt nydelig. Mm. Det er bra, og for de av dere som eventuelt er nye på sendingen, så er det FIFA eNations Stay and Play Friendlies vi spiller. Og voldsom sol på kameraet mitt, ser jeg. Det er kveldsola, rett og slett, som kommer inn her i stua på Tøyen. Det er ikke noe annet å gjøre enn å flytte kameraet litt sånn. Vi skal spille 2 kamper. Vi har spilt 1 allerede. Det er Sverige i neste kamp.
Danmark ble slått nå 5-4 sammenlagt, mens Danmark utfordrer meg på at det ikke var sammenlagt score som teller. Hæ? Ja, de mener at det er 3 poeng per kamp, men jeg er ganske sikker på at det sto aggregate score i reglementet som ble sendt ut. Ja, det får du jo slå opp med en gang. Har du det foran deg? Nei, jeg skal finne det. Og så er det gruppevinneren som går videre til utspill på fredag. Nå er det egentlig en ganske lang pause for oss. Det vil si, ja, ikke så lang da, en time-ish. Skal vi se når neste kamp begynner. Ja, det står the aggregate score of both games decide about the outcome. Ja. I FIFA, ja, tournament rules. Ja. Vi har neste kamp rett i, folkens. Det er faktisk en god stund til. Så vi skal jo vise deg den selvsagt, og frem til da så har vi tenkt til å vise den svenske kampen her. Så det vil si Sverige og Danmark, og ha den med. Skal jeg sende noen skjermkopier til Mats, som du kan... Nei, da, han har sjekket det selv, og han bekrefter nå. De har bare oversett det. Ja. Prøver å være noen luringer, de danskene. Nei, men det er jo... Ja, det var nok i god tro. Det har vært mye framgang, og mye har skjedd veldig fort i den turneringen her, så all respekt til danskene. De er en av de nasjonene som er veldig keen på å få dette her til å gå rundt, så det setter vi pris på. Ja. Det er de. I neste kamp så er det Andreas Bakken som skal ut, og... Men når det er sagt, så er det kjempedære å slå dem. Ja. Det er jo andre gangen vi slår Danmark i år. Det er jo... Det smaker jo godt, rett og slett. Så jeg vet ikke, folkens, dere i chat, hva vil dere ha nå? Vil dere at vi skal kommentere Sverige og Danmark, så gjør vi det. Den starter 6:15 om 20 minutter, så vi er straks tilbake. Vi er tilbake om, la oss si, 10 minutter, da. Og så, eller nei, vi er tilbake om 15 minutter. 6:10, 18:10, og skal vi se, jeg må bare få alt dette her til å... I chatten vil se Hugo mot Anders. Ja, Hugo mot Anders. Kan vi få til det? Etter en liten pause så tar vi Hugo mot Anders, og så setter vi inn på Sverige og Danmark etter det. Det har vært gøy. Hva? Hugo mot Anders, når vi er tilbake om 16 minutter og 44 sekunder. Jeg skal ete middag med familien, så det passer ikke, dessverre. Ok. Jeg kunne tenkt meg en liten pause, ja, og så jeg må... Ja. Ja, vi finner på et eller annet, gutter, når vi er tilbake, ja, og så snakker vi. Det blir selveste Mats mot Marius, hvis vi ikke har noe annet. Ja, ja, ja. Bra. Vi snakkes.
Hallo alle sammen, og velkommen tilbake. Vi, ja, Marius, vent litt, jeg har ikke lyd på deg, jeg skal ordne det. 1, 2, 3, og der har du lyd, Marius. Nei, vent da. Sorry, folkens. Der har vi lyd på deg. Så ja, velkommen tilbake, people. Vi er klare for Sverige-Danmark, rett og slett. Vi venter på at den skal starte. Marius, hva er dine tanker om den kampen? Nå har vi jo sett hva Danmark har å by på. Gleder meg til å se hva svenskene stiller med. Vi forventer jo at e-fotballspillerne kommer til å være sterk. Det er ikke noe særlig bekymring, for vi stiller med bakken, så det kommer til å gå helt fint. Jeg er veldig nysgjerrig på deres influencer slash fotball. Han er fotballspiller, han er ikke det? Ja. Ja. Bologna. Yes, Brian er det han heter? Ja. Nei, han heter ikke Brian. Nei, det var dansken. Ja, det var dansken. Ja. Svensken, dansken, nordmann. Nei, det er mange, mange navn å holde styr på her. Ja. Så lenge vi vinner, så er det greit. Ja. Jo, men jeg er spent på å se nivået. Vi visste jo ikke hvordan nivået på Brian i Danmark kom til å være. Og la oss kanskje litt for defensivt til hver kjenslig i starten. Men justerte på det underveis, og så vant jo overlegen til slutt, Hugo. Det gjenstår å se. Fordelen er at nå får vi se svensken i aksjon, og så kan vi gjøre en vurdering på hvor FIFA-nivået hans ligger. Og så kan vi ha riktig, ja, litt mer treffsikker taktikk rett ut fra start, så det er en fordel for oss. Nå har riktig nok svensken også sett Hugo spille. Hvis de er smarte, så har de sett på streamen. Så kan du tenke litt på hva de eventuelt planlegger da. De har jo nå sett at Hugo klarer å hente inn masse mål hvis han trenger det. Det legger jo press på e-fotballspilleren deres. Så det blir spennende å se hvordan han takler det. Ja, men de starter vel nå snart, så vi skal jo se om det oppgjøres sammen, du og jeg, Mats. Ja, de er faktisk i gang, så vi kan sette over til den kampen her nå. Der har vi den, og så skal jeg fikse lyd på deg, Marius. Litt øyeblikk. Kampmodus, og så legge til. Ja, og da skal du være med oss, Marius. Ja, vi tester 1, 2, 3. Ja, det ser bra ut. Og nå er det jo e-fotballspillerne til Sverige Danmark som er i aksjon. Og for Sverige så er det en landslagsdebutant. Godeste. Nå må jeg sjekke igjen. Godeste Emil Berggren. Spiller for Djurgården, hvis jeg ikke tar helt feil, i Allsvenskan. Og så har de Mathias Svanberg i neste kamp. Det er Danmark som ypper seg her. Fredberg spilte jo ekstremt godt mot Rasmussen. Ja, det gjorde det. Overraskende god, spør du meg, Fredberg. For de av dere som lurer på hvordan eventuelle tiebreakers fungerer, så kan vi kanskje ta en gjennomgang på det også, så dere vet litt mer om kampbildet her. Hente opp de reglene nå. Hvis jeg ikke tar helt feil, så er det vel målforskjell som teller først og fremst. Ja. Det betyr jo i prinsippet at siden vi leder med ett mål, så er ikke det nok til å endre måten vi skal spille på i vår neste kamp. Ja, hva skal vi si? Håper vi på dansk seier nå, egentlig? Ja, vi gjør jo egentlig det. Jeg synes det er også fint. Ja. Men jeg synes ikke Brian på Danmark var veldig god, så det er veldig spennende å se hvor god den svenske fotballspilleren er. Han fra Bologna, se hvor god han er oppi alt dette sammenlignet med de andre spillerne. Ja. Så altså, dersom svenskene skulle plukke opp 3 poeng mot Danmark nå, så vil det jo enten stå likt i antall mål, eller ha flere mål.
Så det betyr at vi må gå for seier uansett, tenker jeg. Ja, det er jo holdningen vår generelt, seier uansett, men det er greit å vite om man kan klare seg med uavgjort. Det... Men hvis Sverige skulle avgi poeng her, så vil vi klare oss med uavgjort i siste kamp. Ja, det vil være fint. Litt avhengig av målforskjell da. Ja, altså veldig avhengig av det. Eller, nei hvis du... Nå må vi tenke litt her. Ja. Men uansett, hallo alle sammen i chatten. Det begynner å fylle seg opp igjen. 63 serier nå på Twitch, og hva er det vi har på YouTube? Det kan jeg faktisk ikke sjekke, for da kommer det i veien for streamen. Så... Men velkommen tilbake alle sammen, og velkommen til dere på Facebook, for de som fortsatt er der. Vi ser nå på Sverige mot Danmark. Beklager at det ikke er noe kamplyd, men det er da Sverige som har valgt å kjøre uten kamplyd i sin sending. Don't know why. Men, Du med brukernavn Diggerfipper. Det ser ut som Nightbot bare automatisk. Det hadde en liten timeout. Ja. Fordi du brukte så mange like bokstaver på rad. Vi forstår at ikke du var ikke noe vondt ment det du gjorde der, så ikke vær bekymret. Dette er også en fin anledning for dere der hjemme å stille noen spørsmål til landslagsledelsen i e-fotball, for å si det sånn. Da har dere begge to her, og vi svarer på det som er å svare på underveis i denne kampen. Vi skal ikke bruke så alt for mye fokus på Danmark-Sverige, men det er greit å ha i bakgrunnen her. I det Fredberg kommer inn, setter den i lengste, nei, nærmeste, mener jeg. Det er jo der man setter scoringene nå om dagen, og det er Dolberg som gjør det nok en gang. Jeg tror det er viktig for Danmark og for Fredberg å få et best mulig utgangspunkt før kamp 2. Litt sånn som han ga Brian, men... Ja. Nei, det var, Brian var ikke så veldig nær å score heller, var han det? Det var ikke noe sånn... Nei, han hadde et par R1-skudd, men det ble liksom ikke noe mer enn det. Spørsmål fra chat som spør om, er det en turnering i dag? Ja, det er en turnering, men ikke bare i dag. Det er FIFA eNations Stay and Play Friendlies, som de kaller det. Og det er en vennskapsturnering mellom alle landene i hele verden, rett og slett. De som har meldt seg på riktig nok, og vi snakker opp imot 40 nasjoner. Så... Vi kan jo ta en liten gjennomgang på de som er med. Det er Belgia, Sverige, Norge, Tyskland, Island, Finland, Russland, Spania, Danmark, Polen, USA, Israel, Skottland, Luxemburg, Tyrkia, Saudi-Arabia, Tjekkia, Østerrike, Meksiko, Argentina, de arabiske emirater, Malta, Brasil, Portugal, og flere som jeg ikke har rukket å registrere enda. Så det er nok av lag, for å si det sånn. Ja, jeg forventet ikke at du skulle lese opp alle 40 nå, Mats, når du sa det. Det er 40 lag med, og så begynte du, tenkte jeg kanskje du skulle nevne 2-3, bare sånn. Men du bare... Nei, jeg tok hele smørja. Ja, da vet alle som sitter der hjemme og ser på hvem som deltar. Det er flott. Og det er jo fascinerende. Jeg vet ikke hva klokka er borte i Sør-Amerika akkurat nå, men de spiller jo altså nå, de også. De har kanskje akkurat stått opp. Vet ikke, er ikke du god på det, Marius? Jo, sånn tidssoner og sånn er jeg ekspert på. Ja, hva er klokka i Argentina nå? Jeg tipper at det er vel kanskje... Er det 9 timer bak oss omtrent, eller noe sånt? Ja, det er noe sånt. Traff jeg der? Skal jeg sjekke? India er dessverre ikke med. Nei, jeg bommet vanvittig. Det er ikke 90. Klokka er 1:30. Åja. Det er ikke så ille. Nei. Det er bra. Det er altså 1-0 til Danmark i denne kampen. Vi gleder oss til vel nesten nøyaktig en time. Da skal Andreas Bakken ut i aksjon mot den svenske spilleren som vi ser her.
Det er jo altså en landslagsdebutant også på Sverige i dag, så det er jo gratis til han. Kanskje han er litt nervøs. Men han holder altså Fredberg til bare 1-0 foreløpig. Rasmussen tappte jo 4-1. Litt shaky start for Anders. Håper han kommer sterkere tilbake. Det gjør han helt sikkert. Samtidig så vi vet jo hva Anders får til når han er på sitt beste. Og så viser du bare dybden i laget vårt når Hugo klarer å hente inn. Ja. Så det lover godt. Det lover veldig godt. Du kan tenke deg andre land sliter når både og begge er i stor form. Ja. Da blir det mange mål. Kommer Fredberg igjen. Kan han få til en sjanse her da? Blir liksom avventende på 16. Ball roll. Er god med ballen i beina. Fredberg er ikke noe tvil om det. Han har vist stor klasse på det danske landslaget tidligere. Sist vi møtte han var jo i det nordiske mesterskapet i Finland i februar i fjor. Da endte Danmark med å vinne hele dritten, ja. Så vi slo oss i finalen, vi tok sølvet. Fredberg og Dingo, hvis jeg ikke tar et feil. Nei, jeg tror det stemmer. Vi får en kjapp titt på det svenske laget her. Jeg kan jo nevne at Alexander Isak, han er litt av et beist. 1,92 høy, som er en fordel eller ulempe, avhengig av spillestil, men han er veldig høy, og 5 stjerner wingfoot, som dere ser. Og det er verdt mye i den modusen her. Ja, men jeg er veldig tynn, da. Du blir lett dyttet vekk, selv om du er høy, da. Jo, det er sant, men han er jo, altså, han har fart, og han kan skyte med begge bein. Du kan også bruke han som oppspillspunkt, for han er høy nok til å vinne de duellene, så han er en spiller som vi skulle gjerne hatt på, vi skulle gjerne hatt en tilsvarende spiller med 5 stjerners weakfoot, men vi tar til takke med de 3 og 4 stjerners weakfootene vi har, og det holder forløpig, så det går greit. Det går greit, og her da. Nei, får ikke til noe. Eller? Fake på... Ja, nei, det blir ingenting. Det er en jevn kamp, for så vidt, men jeg synes Fredberg har overtaket her. Gir svenskene bort en kjempemulighet til Fredberg. Skal han bare sette den i lengste? Gjør ikke det, bare leker seg med svensken. For et kaldt hode det er på Fredberg der. Ja, at det er en scoring, så må det jo fint. 2-0 til Danmark, og det... Mange ville tatt skuddet der. Det er veldig mange skudd, men nei, sender passning videre. Det er bra gjort. Nå skjedde det et eller annet med Discorden vår. Skal vi se. Ja, len deg litt inn sånn du var, så er du tilbake der. Ja, nå er det litt... rart med kropp, eller? Ja, vi må skal prøve å kroppe deg tilbake. Men... Nei. Nei, du må nesten bare... Kan du flytte deg litt? Ja. Bare dra deg bort, og så justerer jeg etterpå. Der. Hvis du bare flytter deg deretter, andre veien. Sånn. Der er det bra. Ser så fin ut. Har du noen tips enn noe annet tips enn å være tålmodig og se på pros og player switching? Om det er noen andre tips enn det til å bli god i FIFA? Det er et godt spørsmål, fordi det er de fleste tipsene alle gir, har jeg lagt merke til. Ja, men det er jo så det er jo veldig grunnleggende, man er jo avhengig av de tingene, men i tillegg til det da, hvis man skal snakke om litt mer tekniske detaljer, så varierer det litt grann basert på modus, så jeg vil gi andre tips i for eksempel Ultimate Team enn i 85,
siden vi spiller ETF nå, så kan vi fokusere på det først og fremst. Ja, vent da. Folk der hjemme har jo ikke så veldig stort forhold til ETF, og de spiller jo kanskje mest futt. Det er jo futt allerede til helgen, folk spiller jo fortsatt det. Jo. Jeg tipper de vil vite om futt. Ok. I futt, i motsetning til ETF rated, så er skillbones veldig viktig. 4 stjerner helst, 5 stjerner er bra. Elastico er en veldig, veldig, til min betraktning, en vanvittig viktig skill move å ha i arsenalet sitt. Relativt enkel kontroll å utføre, men det å vite når man skal bruke den er viktig. Tradisjonelt sett så bruker man en elastico for å fake til høyre og så kutte til venstre på tvers av motstander, det er sånn det foregår i virkeligheten. Akkurat i FIFA så er det faktisk bedre å bruke det som en måte å Repeterte Sverige, sorry. Har på venstre skulder. Så hvis man løper oppover i banen, altså vekk fra kameraet sitt, kan du si, med en forsvarsspiller på venstre skulder, og du tar elastico, så vil du fake at du nesten går hjemover. Forsvarsspilleren vil ofte da ta ett steg til sin høyre, og så akselererer du til venstre, og kommer deg inn foran. Så det er litt interessant med FIFA, for det er noen skillmål som er sånn, hvor du på en måte må bruke dem på en annen måte enn det som egentlig er designet for. McEdispin er et annet eksempel på det. McEdispin er den slags Cruyff-roulette-vendingen, når man flikker spaken fram og opp til siden. Det ble først introdusert i FIFA 09 eller 10, hvis ikke det er helt feil, kanskje 10. Måten det ble brukt på i virkeligheten er jo at man har en mann bak seg, og snurrer rundt og løper i andre retningen enn der man kom. Ja. I FIFA så bruker man ofte McGeady til å kutte inn bak en som man har pressene på skulderen. Ja, vi kan gå til skill moves i to sek. Ja, fordi folk vet jo, eller folk skjønner kanskje at skill moves er viktig, men det er jo ikke noe, vi ser jo ikke etter spillere som mestrer skill moves midt på banen eller på egen halvdel og sånne ting. Vi ser jo etter spillere som kan bruke forskjellige skill moves i den offensive delen til å komme seg til muligheter, til forbi motstandere og så videre. Det er også viktig. Og så, som jeg sier til deg, Marius, når vi spiller, endgame. Altså, vi vil heller se ballen gå i mål enn en elastico-finte, på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, men nå får det til å virke som at jeg påstår at vi skal drive og skille på landslaget. Det nei, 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 jeg bare stiller spørsmål. Og de som er best i verden gjør akkurat det jeg sa nå. Ja. Og det er jo selvfølgelig at man skal gjøre det i de rette situasjonene. Det er det, ja, altså, ikke, men bare presisere det til publikum der ute, i det Danmark går opp til 3-1. Men det er ikke noe hemmelighet, folkens, at Marius her er jo en av Norges beste på skill moves. Det er bare å gå inn på YouTube. Han har fortsatt en YouTube-konto som ikke er aktiv nødvendigvis, men det er masse videoer liggende der som er legendariske å se på. Et arkiv med gamle klipp, i hvert fall. Ja, der kan dere se ordentlig klasseskåringer. Klasseskåring på klasseskåring. Det er endgame som bare det? Ja, det er endgame som bare det. Det er helt riktig. Det er helt riktig. Alright, det blir altså 3-1 til Fredberg i den første kampen. Det var e-fotballspillerne til Sverige og Danmark. Da skal vi bytte over vi til neste kamp. Skal vi se. Til den. Nesten så det fløy en ful inn vinduet mitt. Jeg vil bare med å se på den nå. Skal vi se. Og der. Ja, vi kan jo ta med oss høydepunktene som Sverre går gjennom her. Gjør jo det alle disse proffspillerne og ser nøye på alt som skjer. Eller alt som har skjedd i kampen. Og her ser vi den burde skutt, eller kunne skutt der. Så spiller han passningen da. Det er kaldt og rolig, Fredberg. Det betyr at Danmark har 3-1 å gå på. Det er ett mål mindre enn de hadde mot oss før neste spiller skal i aksjon.
Nå er jeg faktisk veldig spent. Ja, det er jeg også. Jeg håper jo at vi ser en jevn kamp nå, egentlig. Ja. Det håper jeg jo. Virkelig. Men det vet vi jo egentlig ikke. Der. Hvem er det som har hoppet ut av Discord-chatten våre? Det er godeste... Hugo. Magnus Hugo, tror jeg. Det er derfor kameraet til Marius er litt annerledes, men jeg skal tegne det opp på nytt, Marius, som vi har snakket om. Er det noe du vil si til seerne der ute, Marius, mens jeg knoter det her? Noe de vil si til meg? Vi sier til de, så vi ser om det er noen spørsmål. Lyden er av og på iblant, tror jeg. Ja. Er det noe jeg vil si? Ja, så vil du først, kan du starte med å bare takke for støtten. 71 som er inne og ser på, vi har flere på YouTube også, det er veldig kult å se. Og vi håper at dere blir med oss videre inn til når vi skal spille igjen mot Sverige. Det blir gøy. Kan du også ta anledning til å minne om at vi har en Pro Clubs-turnering som foregår i morgen. Det er også veldig spennende. Det har vært en interessant reise så langt, dette med Pro Clubs. Veldig, veldig kult. Mange spørsmål i chat, ofte når vi har stream, om hvordan man kommer inn på landslaget, eller generelt hvordan man kommer inn på e-fotballlag, klubblag, e-serien og så videre. Weekend League er en veldig fin plattform til å vise hva man har å tilby. De aller beste i Norge, de får jo 30-0. Vi har jo bakken på landslaget som nå har det som et år. 30-0, helt nydelig. Så i teorien, hvis han var en spiller vi ikke visste om fra før, og vi ser et sånt resultat, så vekker det oppmerksomhet med en gang. I løpet av sesongene så har vi ofte, eller ofte er kanskje ferdig, vi har forskjellige runder med uttak, hvor vi gjør en evaluering av hele e-fotball-Norge egentlig, hvor vi ser hvem er det som er i form akkurat nå. Da ser vi på Weekend League-resultatet, vi ser på E-serien, vi følger mer generelt på nett, og faktisk de som tar kontakt også. Vi har hatt eksempler på folk som har tatt kontakt med oss og sier at vi er, eller jeg er god, og så mener at de får en mulighet til å vise seg fram. Ja, og der er det litt artig historie, fordi det er faktisk pappaen til Andreas Bakken som informerte meg om Andreas Bakken. Sendte en e-post og sa hei, jeg har en sønn som elsker å spille FIFA, han bør du se på, og det gjorde vi, og det tok ikke lang tid før Andreas var i E-serien og deretter på landslaget. Et annet spørsmål fra chatten, om det går an å være handicappet og spille på landslaget, og det gjør du absolutt, så lenge man klarer å kontrollere denne. Så, og om man er god nok, så er det plass til alle på landslaget. Det gjelder jo uansett handicap, egentlig. Og uansett. Helt klart det. Nå har jeg glemt hva han fikk som sluttresultat, men det er en YouTuber som spiller Weekend League kun med føttene. Ja, han har jeg sett. Og han klarte vel Elite 2, var det det han fikk til? Ja. Om ikke det var Elite 3, i hvert fall Elite 3. Han er elitespiller som bruker føttene. Så det viser at alt er mulig. Man kan gjøre justeringer. Finland sin landslagsspiller på PES, som vi spilte mot i kvalifiseringen til Euro, han er også handicappet, men ikke like mye som han du snakket om nå, men han... Ja. Ja, det er det som er en av de flotte tingene med e-fotball, at alle kan være med. Det står egentlig bare på interessenivå. Hvis man vil, så kan man få det til. Ja. Og det er kjempeflott. Det er ikke noen grenser eller noen tunge, hva skal man si, sånne barrierer man må over for å bli med. Det er bare å ta opp en kontroller eller hva enn det skulle være, og så er man inne. Ja. Så må man bare legge ned hardt arbeid og trene og bli bedre. Digger Hyper spør, hvem er nærmest landslaget? Kvål, Yusup, Voktor, eller hvem er de 2-4 nærmeste? Ja, det er et godt spørsmål der. Det vi kan si nå er at det er mange gode prestasjoner i E-serien, ingen tvil om det. Og både jeg og Marius følger tett med på det. Og så jobber vi nå med å få til noen landskamper på FIFA Ultimate Team, så vi skal få gitt disse spillerne som er aktuelle for landslaget en mulighet til å vise seg frem. Vi har ikke noe konkret å dele med dere akkurat nå, for vi jobber med litt forskjellige ting, men en gang i mai etter slutspillet i E-serien, rett etter slutspillet, kort tid etter, så vil det være
være en samling, en eller annen slags samling. Så gjenstår å se da hvem som blir tatt ut til den. Og det er ingen tvil om at både Jonas Kvål og Yusuf og Voktor og flere er aktuelle for landslaget, i tillegg til de fire som allerede har vært der, og også for så vidt Skogland og flere er aktuelle for landslaget, så det er bare å fortsette innsatsen. Det er jo knallt å oppfordre til enn det, Marius. Nei, det er sant det. Voktor har jo vært innom før han. Han var jo med i den historiske seieren i vår første kamp mot Frankrike. Så det er klart at han er god, han. Så jeg skal ikke si bort for at noen klarer å knive seg inn igjen til toppen. Ja, nettopp. Nettopp. Så vi får bare følge med, folkens. Vi, bare så dere vet det, vi ser alt som er av FIFA, og det skal mye til å komme under radaren vår, så ja. Ja da, vi følger med, og vi har jo faktisk gjort små endringer nesten hele tiden egentlig. Det tok lang tid før vi stilte med samme tropp to kamper på rad. Ja, vi hadde tre spillere som var ganske solide, men så den fjerdeplassen varierte en del. Men nå i det siste så har bakken klart å kapre den. Men så klart, når man ser på første halvannet året med fotball, så vi er ingen som har klippekort på landslaget. Man må prestere, man må holde nivået oppe. Og vi er alltid som vår prioritet er alltid å vinne. For det er det som er viktigst i fotball og i fotball. Vi tar ut det laget som vi mener har best sjanse til å vinne, utifra hvilken modus det er snakk om og hvilken turnering det er snakk om. Sånn som nå, hvor vi spiller 85 rating, så har vi vurdert Andreas og Anders som de beste i Norge akkurat nå på det. Og vi hadde veldig kort tid på oss til å plukke ut en tropp, så det var også litt av grunnen. Men Arkan og Magnus har jo selvsagt også vært i vurderingen av denne troppen. Ja, og vi venter nå på Danmark-Sverige. De er i ferd med å gjøre seg klare. Kampen skal i utgangspunktet starte om 3 minutter. Danmark leder 3-1 sammenlagt. Du kan ta det spørsmålet her så lenge mens jeg lukker vinduet, Marius. Hva tenker dere om FIFA 20 nå? Liker dere det eller ikke? Hvis vi ikke liker, hva er det vi ikke liker? Og har du noen tips til de som ikke liker det for å holde gleden oppe? Ja, ok. Jeg kan starte med å si at jeg liker FIFA 20. Jeg har det gøy når jeg spiller FIFA 20. Jeg vet at det er noen som ikke alltid har det gøy når man spiller FIFA, og det er greit, ja. Jeg tror litt av grunnen til at jeg har det så gøy når jeg spiller FIFA, faller tilbake på det jeg har vært innom litt tidligere, om at jeg liker å trikse litt og være litt for fancy til... Litt leken, ja. Litt leken. Jeg tar faktisk ikke kampen jeg spiller så seriøst. Eller, altså... Jeg prøver å vinne, men jeg er ikke så plaget av om jeg taper. Da bare legger jeg det bak meg og går videre. Og så prøver jeg å spille på en måte som er underholdende for meg, da. Så jeg er ikke så avhengig av å vinne alle matchene, fordi jeg har det gøy mens jeg spiller. Jeg trenger ikke det sluttresultatet for å ha hatt en god opplevelse. Men jeg forstår at det er ikke alle som vil spille på den måten. Det er noen som kun bryr seg om seieren, og man kan jo ikke alltid vinne, og da er det jo frustrerende en gang iblant når man taper. Totalt sett så synes jeg, altså, jeg vet at det er mange som liker å finne ting å klage på og sånn, men jeg har også veldig stor respekt for hvor bra FIFA-spillet egentlig er. Hvis vi sammenligner det med alternativer som er tilgjengelige, så er FIFA faktisk et veldig solidt spill, sånn egentlig. Og det er ikke lett å lage et perfekt fotballspill. Nei, si litt om det, bare si kort hvor vanskelig det er. Altså, jeg kjenner mange av gutta som har den oppgaven, at det er nesten umulig oppgaven om å lage FIFA. Og det er mange ting som gjør det komplisert. Nummer en er kanskje det at det, i motsetning til mange spill, ta et eksempel, si Fortnite eller andre first person shooters for eksempel, det er spill som vi ikke har en direkte sammenligning med. Altså ja, det er spill som er inspirert av ting som kanskje foregår i verden, men det er ikke en en-til-en kopi av noe som skjer i virkeligheten på samme grad som FIFA. Alle vet hva fotball er, alle har et forhold til fotball og har forventninger til hvordan fotball skal se ut. Så det er veldig lett å være kritiske, fordi det er så vanskelig å lage noe som matcher det helt. I tillegg til det så er FIFA et spill hvor du har
22 spillere på banen som skal løpe rundt og se menneskelig ut og gjøre menneskelige avgjørelser. Det er noe helt annet enn hvis du for eksempel designer et bilspill, hvor du må ha mer fokus på bare fysikk. Eller hvis du har et boksespill, hvor du kan ha være veldig detaljorientert på to karakterer. Som jeg sa, i FIFA så er det 22. Det kompliserer ting veldig. Det er så mange ting som må gjøres riktig for at det skal gå bra. Altså det er, min beskrivelse nå er ikke i nærheten av å faktisk gjøre det. Altså, rettferdiggjøre hvor vanskelig det er. Det er lett for oss å bare tenke at vi vet hvordan fotball ser ut, og hvorfor ser det ikke sånn ut? Bilspillene ser ut som bil. Altså, racingspill ser ut som racingspill. Skytespill ser liksom ut som skyting, men hvorfor ser ikke fotball ut som fotball? Det ser ut som fotball. Vi er bare for kritiske, for vi har mange har for høye forventninger til hva som er mulig nå. Ja. Godt poeng. Det er klart det er jo vanskelig å tenke alt dette i det man taper 1-0 i Weekend League på et scoring på overtid på grunn altså, av klammer. Det er mange av disse tingene som folk liker å henge seg opp i. Det ville vært vanskeligere for EA å med vilje programmere mange av disse tingene som folk påstår EA har gjort med vilje. Det er vanskeligere å lage det enn det er å lage et spill som ikke gjør sånt. Bug skjer, men vi bug skjer. Det er bare å, det skjer, og så må man bare legge det bak seg. Fordelen med bugs er at de er sjeldne. Fordi det er ting som en one in a million skjer, og så ser det helt crazy ut, og så tenker man wow, for noe tull. Men faktisk så skjer det veldig sjeldent totalt sett. Det vi skal være glad for da, er jo at vi nå har en arena, en e-fotball-arena, hvor man kan vise seg frem. Vi har en liga i form av e-serien, vi har et Norgesmesterskap på gang, og vi har et Norgesmesterskap i Pro Clubs nå, som vitner om en ny satsning hos oss i NFF. Og vi har et landslag som leverer godt ute i Europa og i verden, så det skal vi være glade for, og så er vi fortsatt avhengig av at alle bidrar på sin måte, enten om det er å være aktiv i chatten på YouTube eller Twitch, eller følge oss på sosiale medier, eller delta som spiller, så er det viktig at folk er med. Og nå setter vi over til Friends Arena og Sverige-Danmark. Jeg vet faktisk ikke om det er Friends Arena, men hadde alltid hatt lyst til å si det. Nei, det hadde jeg ikke. Men er det noe gamely da? Jeg håper det. Det er det. Live fra Weltstadion står det her. Det var veldig høyt. Vi kan skru ned dem litt. Vi kan jo minne om resultatet i kamp nummer 1. Det var vel 3-1? 3-1 til Danmark, ja. Solid seier av Fredberg altså. Var veldig god. Så nå må Sverige hente inn, ja de må vel nesten egentlig klare å hente inn, altså de må vinne helst her nå for å ha sjans. Ja, uøvert det må de. Uøvert her så har de dårlig utgangspunkt mot oss. Ja, det må de. Så Sverige må vinne med 3 mål i denne kampen, hvis de skal ha sjans på noe. Og Brian møtte jo Hugo Vettlesen i stad og fikk grisejuling, 4-0. Men vi vet ingenting om den svenske spilleren da, han er proff i Serie A og har flere landskamper for U21-landslaget til Sverige og også en A-kamp. Så han er et talent. Er han et talent i FIFA? Det eneste å se. Her da! Da sitter han! Men den kom tidlig. Ja. Kanskje litt for tidlig. Brian the Nutmeg King slipper inn nok en gang. Og ja, det var Berggren Nåsa som spilte for Sverige i stad. Og vant tapte 3-1 for Fredberg. Det er sikkert flere av dere som har møtt han i Weekend League. Og kanskje til og med vunnet. Men nå er det fotballproffene, det vil si en fotballproff for Danmark og en fotballproff for Sverige. Og det er
3-2 sammenlagt. Her da. Ah, nei, får ikke til noe. Hugo Vettlesen skal altså da opp mot svensken etterpå. Den kampen er planlagt start klokka 8 om litt over en time. Ja, jeg liker det jeg ser, jeg, faktisk. Ja, vi gjør det. Og jeg legger merke til at svensken, han ligger dypt. Han hadde hele forsvarsrekka si inne i egen boks, hvis ikke jeg så helt feil der, når dansken var ikke langt inn på hans banale. Så det interessant. Ja, Andreas Bakken skal spille neste kamp for oss. Den er planlagt å starte 7:30, 19:30. Om 40 minutter. Da er det Andreas Bakken mot Berggren Åsa. I det Bologna-proffen til Sverige kommer fremover på banen her. Ligger fryktelig lavt, Brian. Offside. Må altså passe seg litt for Isak. 5-star weak foot. Og 1,94 høy. Det er sterkt. Stian som spør hvem som leder. Kan du få en gruppeoppdatering? Så vi er da i gruppe med Sverige og Danmark. Vi spilte nettopp mot Danmark, over to oppgjør, og vant en 5-4 på aggregate. 3 poeng for oss, veldig, veldig bra. Dette er nå kamp 2 for Danmark. Vi spiller mot Sverige, og det står 3-2 sammenlagt til Danmark akkurat nå. Og så skal der vi gå til Sverige. Der ble det mål. Og der kommer scoringen. Altså. 3-3 sammenlagt. Det gikk fort. Det blir svensk seier her. Du kan, det kan du skrive ned på. Ja, det blir fort det. Ja. Hadde vært artig med en turnering der e-fotballproffene spiller mot de ulike eliteseriespillerne. Ja, det hadde vært artig å sett, men det hadde blitt fullstendig overlegent til fordel FIFA-spillerne. De er vesentlig bedre, altså. Det skal ikke være noe tvil om det. Selv om Hugo har vært god for oss, så er det ingen tvil om at Andreas og Anders er et par hakk bedre, for å si det sånn. Ja, da måtte de gjort en fair løsning hvor e-fotballspillerne måtte ut på gressmatta også, ta noen challenges. Ja, det var gøy. Eller om de måtte spille med trestjerners lag eller et eller annet sånt, eller bronselag eller noe sånt. De trenger noen kuster her i kappen, så så. Ja. På gressmatte, tenker jeg. Det har vært gøy. Ja, så fotballturnering mot e-sportspillerne, sier de i chatten. Det høres ut som en artig idé. Ja, du kunne jo kjørt noe sånn 3-mot-3 liten baneløsning. Også, ja, det må bli etter korona, etter koronaperioden. Ja, det er sant. Det er jo fordelen med FIFA, det. At det, man kan holde på. Ja. Hele tiden. Det er altså uavgjort nå, sammenlagt, mellom Sverige og Danmark. 3-3. Brian, som spiller for Danmark, er jo også en av de offisielle EA-influencerne i Danmark. Så, på lik linje som Amalie Snøløs og Randulle og Tobias Bex og Marcus og Martinus er i Norge for EA. Men det betyr ikke at man er nødvendigvis veldig god i FIFA av den grunnen. No offense til Brian, men han ligger under her nå og fikk juling av Hugo. Så det ser ikke så veldig bra ut for Danmark sin del akkurat nå. Det ligger jo an til at Sverige skal kunne vinne med denne kampen. Vi får se hva som skjer, men dersom de skulle vinne med ett mål da, så ville vi jo stille helt likt. Ja. Inn i oppgjøret. Tiebreakerne da er poeng, og det vil være likt. Goal difference vil være likt dersom Sverige vinner med 1 mot Sverige. Mm. Hvis det er likt på goal difference, så er det goal scored som teller. Ja. Og det er litt interessant, fordi akkurat der har vi jo fordelen forløpig. Ja, der har vi 5. Sverige har 3. Ja. Så er det head-to-head result. Og hvis vi spiller uavgjort mot Sverige, så vil ikke det telle heller. Mm. Da er det rett og slett myntkast. Så
Men vi kommer vel ikke dit. 15 som vinner Sverige med nok mål til at de har goalscored. Ellers er det vi som får goalscored, ja. Ja. Pause i denne kampen. 2-0 til Sverige altså. 3-3 sammenlagt. Dette er FIFA E-Nations Stay and Play Friendlies, som det så fint heter. Og i de andre gruppene så har vi vi kan ta noen resultater da. I gruppe A for eksempel, Spania, Italia, Malta, Portugal, der er det ingen resultater som er rapportert inn enda, men vi kommer tilbake til de så fort de kommer. I gruppe B har vi Romania, Israel, Egypt og Tyrkia. Der har Romania slått Tyrkia 5-2. I gruppe C, der er Wales, Island, Nord-Irland og Skottland. Der har Wales slått Skottland 3-2. I gruppe D, der har vi Saudi-Arabia, de arabiske emirater, Sør-Afrika og Qatar. Der har Saudi-Arabia slått Qatar 11-0. I gruppe E, og her er det litt oppsiktsvekkende resultat. Her har Russland slått Finland 6-0. Jeg trodde Finland skulle være litt bedre, for å være helt ærlig. Men det er det altså ikke. I gruppe F, der har vi Belgia, Luxemburg og England. Der har Belgia og Luxemburg spilt 5-5. Og England har ikke... De har faktisk trukket seg, så de er ikke med her egentlig. Det betyr at Belgia og Luxemburg må finne en måte å bli enige om og gå videre på. Da er det vel myntkast da? Det er vi, ja. Og i gruppe G, der har vi Østerrike, Tyskland og Tjekkia. Og der har Tyskland og Tjekkia spilt 3-3. Og Østerrike har slått Tjekkia 4-3. Og i gruppe H så har vi Norge på førsteplass nå med 3 poeng. 5-4 seier mot Danmark. I det Sverige går opp i 4-3 sammenlagt mot Danmark. Ja. Som da tar Sverige opp på en andreplass med et mål mindre scoret enn oss. Ja, det stemmer. Akkurat nå så er det ikke pros som spiller, eller FIFA-proffer altså. Det er Danmark stiller med en futsal-spiller, mens Sverige stiller med en fotballproff. Han spiller til daglig i Serie A for Bologna. Og heter så meget som Mathias Svanberg. Og for Danmark er det Brian Brisse Mengel. Brian har jo over 1 million følgere på Instagram, har blitt fortalt. Så han er jo mulig å gå inn og følge hvis man vil det. Og der har han nesten stryket stolpen med skuddet. Ja, sender svenskene nesten opp i 4-0 i denne kampen. Har ikke hatt noe spesielt god dag på kontoret, han danske influenseren? Nei, har ikke det. Har ikke det. Vi, for Norge så har vi med oss Anders Rasmussen. Han spilte første kamp i dag mot Danmark, tappte dessverre den 4-1. Så kom Hugo Vetlesen inn, som til daglig er U21-spiller og spiller for Stabæk i Eliteserien. Han slo Danmark 4-0, og det betyr at vi vant den kampen sammenlagt 5-4. Og i neste kamp, som starter 7:30, der er det Andreas Bakken som skal i aksjon mot Sveriges FIFA-proff. Før Hugo Vettelsen igjen skal spille mot den svenske spilleren vi ser på nå. Og den da! Går det an å få den lenger opp i krysset enn det da? Det tror jeg ikke. Det hadde vært utligning det for Danmark. Det er jo veldig nære. Der, Brian. Ja,
Ja, for Norge altså så er det Hugo Vettlesen som er profesjonell fotballspiller, og så har vi Andreas Bakken og Anders Rasmussen som er profesjonelle e-fotballspillere. Sånn sett så er det tre proffer da, men proffer på hvert sitt område sådan. Ja, og det er jo sånn reglementet for disse e-friendlies er. I hvert fall denne, ja. Ja. En e-fotballspiller og en fotballspiller, helst eller en influencer eller noen som har et navn i idrettsverden. Ja, og det er jo litt spesielle tider vi er inne i nå, og det er derfor også det blir litt spesielle turneringer, rett og slett. Men det er jo greit, det er jo underholdning, og det er fotball, det er mulig å konsumere fotball. I hvert fall noe jeg setter pris på. Sikkert mange av dere i chatten også. Det ville vært en vanvittig viktig scoring for Brian her, hvis de fikk det nå. Han har sakte, men sikkert begynt å spille seg litt bedre, synes jeg. Han er faktisk ikke så ille på senter og passninger. Det hender at han har noen gode kombinasjoner. Ja. Men så er ikke avslutningen helt på plass. Her da, skal svenskene øke. Det gjør de. Setter den i nærmeste og går opp til 5-3. Det betyr at svenskene er foran oss på tabellen, det. Det gjør det. Det betyr jo at vi er nødt til å vinne, vi, for at vi skal gå videre. Det har alltid vært planen. Det har alltid vært planen, ja. Så ett mål till här nu så blir det ju likt mellan oss och eller ett mål till danskarna så blir det likt mellan oss och svenskarna. Det är fortsatt möjligheter för det. Ja, och då blir det ju uhyre spännande där som det skulle bli hvis det luktar uavgjort. Ja, 0-0 där så men här blir det till ja. Helt öppet för Sverige 5-0 och 6 Hva blir det? 6-3? Nei, 6-3. Sammenlagt. Det er svaret. Bakken skal fikse saken for oss etterpå han, sammen med Hugo Vettlesen. Det gleder vi oss til. Så når denne kampen er ferdig, så tar vi en liten pause før vi er tilbake. Hva skal dere vite, folkens? Skal Sverige sette en til da? Nei. Og stenge nå, Brian. Det er viktig at du prøver å i hvert fall holde litt unna. Kommer Brian igjennom, skal han få en scoring da? Nei. Det skal han ikke. Hallo? Der var Hugo på plass. Ja. Da er vi akkurat ferdig med Danmark-Sverige her. Og folkens, da tar vi en liten pause, og så er vi tilbake om ikke så alt for lenge, så bare heng med. We'll be right back.
Det er furet, langt og værbitt landet vårt. Uregjerlig og forblåst reiser det seg fra havet og gir ly til oss trassige sjeler som klynger oss sammen her oppe i viker og bukter, fjell og daler. Her temmer vi landet, står imot stormen og bygger selvbilde og lagånd gjennom samhold, fellesskap, sorg og glede. Det er her ballen begynner å rulle. Det er her de første spark tas og grunnlaget legges. Våre guttepjokk og ei småjente lærer seg kunsten å motta og effekten av å sende ballen videre. Først forsiktig, nølende, litt motvillig. Så selvsikkert og trygt, til bevegelsen framstår som en, vokser sammen med andre og brer seg videre til den topper seg som en bølge som samler det hele. Og gir oss navnet vi elsker. Norge. Norge stemmer vi i. Ikke fordi vi tror vi er best og kan overvinne alle. Dit er det langt, og kanskje klarer vi det aldri. Men troen og håpet kan ingen ta fra oss, og motet til å stå ham av, slik vi alltid har gjort, selv i nederlag og motgang. Vi kommer alltid tilbake, som sol etter regn, og støtter trofast dem som kjemper for oss. Fordi vi elsker landet vårt, og vi elsker fotball. Norge! Norge! Ole! Velkommen tilbake, folkens. Velkommen til Anders, Hugo, Andreas og Marius. Hva har dere brukt pausen på? Anders, du starter. Middag med familien. Middag med mor og far. Ja. Hva var det til middag? Indrefilet av storfe, faktisk. Oi, oi, oi. Og det er på en helt vanlig... Hvilken dag er det i dag? Tirsdag? Ja, vi hadde, det, på, vi hadde det på søndag. Da kom inn et stort parti til Coop i Egersund, så vi måtte jo kjøpe inn litt. Ja, så bra. Og Hugo, hva har du brukt pausen på? Nei, det nødt til verre nok en gang. Og tok og spiste noe kylling og poteter. Ja. Viktig å få i seg karbohydrater, ja. Og proteiner. Ja, ikke, jeg hadde grønnsaker også. Ja, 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 bra, bra, bra. Men Hugo, vi har jo vært på samling sammen et par ganger. Ja. Blir du ikke lei av den maten? Jo, fryktelig. Det er jo det du går i hver dag. Det er liksom en eller annen form for enten poteter eller pasta, og så er det enten kylling eller fisk. Ja. Og kanskje noen sånn tomatsaus ved siden av det. Ja. For det er helt plain kylling, helt plain fisk. Ja. Som regel, ja. Som regel, ja. Så blir vi veldig fornøyde hvis det er noe annet, da. Ja, og skyller det ned med vann. Ja. Ja. Eller kanskje en juice eller noe sånt, da. Andreas, hva har du brukt pausen på? Nei, jeg har suttet ut i sola og hatt mobilen oppe og sett på dere kommentere kampen mot Sverige. Prøvde å ha analysert den svenske spilleren. Ah, det er musikk i mine ører. Ja, det er bra. Det er godt å høre. Og Marius, du har jo vært med hele veien sammen med meg. Vi har ikke gjort noe annet enn å sitte her, egentlig. Og nå er vi klare for kamp 2. Det er jo forresten noen i chatten her som sier, Hugo, at du har spist mekkeren. Har jeg det? Hæ? Er det... Er du observert på McDonald's på Majorstua? Nei, jeg er ikke på Majorstua, så det... Ah, nei, ok. Ja, greit. Vi får bare satse på at det er ryktespredning, og at du... De setter meg i dårlig lys, så det... Ja, det går ikke an. Hugo er eksemplarisk. Nei, vi skal... spille... Sverige-Norge. Eller Norge-Sverige. Vi kommer an på hvordan du ser det. Andreas Bakken skal først ut i aksjon. Har du spilt mot han svenske før, eller?
Ikke som jeg vet om, i hvert fall. Jeg tror jeg har møtt lagkompisen hans inn i Rivals før, men jeg tror aldri jeg har møtt han her. Nei. Spennende. Ja. Det blir helt nytt. Vi venter jo for så vidt på at de skal invitere. Jeg skal bare dobbeltsjekke det. Vet vi noe om min motstander? Han vant 4-0, var det det, mot Brian, som du også vant 4-0 mot. Ok. Så dere er helt like. Ja. Hvis det er noen spørsmål i chatten, folkens, så er det bare å fyre løs. Vi, dere som ser på YouTube, det er en eller annen grunn så er chatten der skrudd av. Så jeg har ikke hatt tid til å surre meg til å få på den. Men hvis dere vil stille noen spørsmål, så er det bare å gå inn på Twitch. Der svarer vi på spørsmål. Så folkens, det er bare å stille i vei. Fyre i vei, ja. Så venter vi på at Andreas skal få invitasjon fra svenskene. Da de i prinsippet er de som er hjemmelag. Ja, det er derfor jeg sitter i motordrakt. Ja, det er jo, det passer jo veldig bra. Det er helt super. Fint da. Det er fint. Ja, kan vel også påpeke at er det noen på Twitch som har bedre kamerakvalitet enn Bakken? Det tror jeg ikke. Nei, det er jo fordi han har fått tilgang på dette 4K-kamera. Det beste kamera som er. Ja, fordi alle andre webkameraer var utsolgt. Ja. I koronatider så skal alle ha webcam til hjemmekontor. Ja. Hugo Carey blir meldt i chatten av Testa her. Hugo er dritgod i FIFA. Du har hatt mye fans i dag, tror jeg, Hugo. Ja, det er godt. Jeg ser at det har kommet noen nye følgere på PlayStation-bruken min nå. Ja. Det er fint. Det er bra. Vi nærmer oss kampstart. Venter altså på invitasjon fra Sverige. Den er vel rett rundt hjørnet, sikkert. Ja. Da venter vi også på at seerne skal komme på plass. Vi må gi alle litt tid. Det er noen minutter nå til vi møter Sverige. Hugo for president. Yes, gjerne det. Et spørsmål fra Sakka Dahl. Er det aldersgrense for å spille i E-serien og på landslaget? Ja, det er det. 16 år er aldersgrensen. Og det er rett og slett fordi EA har den aldersgrensen på sine turneringer. Og når det ikke er koronakrise, så er både landskamper og E-serien koblet opp mot FIFA Global Series. Men i disse dager så er Global Series avlyst. Og da... Da blir det sånn. Da er det for så vidt ikke noe aldersgrense heller akkurat nå, da. Men vi følger jo de grensene likevel, da. Så, ja. Hvorfor er ikke Arkan og Magnus med? Marius, kan du svare på det? Ja, de er for opptatt med Warzone, tipper jeg. For opptatt? Ja, nei da. Det er fordi, som folk sikkert har sett, dette her... Turneringen, disse matchene foregår i 85-rated, så vi hørte en vurdering på hvem vi mener er de to beste 85-rated spillerne akkurat nå. Det mener vi er Anders og Andreas, så de er med, og de har støtte fra Arkan og Magnus også. Jeg skal nevne det. At det er, til slutt er jeg og Matt som tar en avgjørelse, men det er en lagavgjørelse egentlig. Alle, det er ikke noe tvil om hvilke to som skulle stille her i dag. Det er viktig å få med seg det at vi som hele landslaget, vi er jo sterkere sammen som er mot. Akkurat som når vi har fått Hugo inn her også, så har vi jo det her og delt ting, og vi ønsker jo alle at alle skal bli så gode som mulig. Ja, det er Norge, seier til Norge som er prioritet, er det som går foran alt, og vi nevner Magnus og Arkan, de har jo vært med i forberedelsen etter denne turneringen. Vi har jo trent sammen som et lag. Det er jo en av de tingene som gir oss en liten fordel, mener jeg, i kampene vi spiller og turneringene vi deltar i, er at vi som et lag kjører online-treninger og tar det veldig seriøst, gjør de rette tingene i forkant av alle oppgjør, og det gir oss et godt utgangspunkt, så det er veldig, veldig bra, og det
Det viser det samholdet vi har i laget, at selv om spillere ikke har blitt tatt ut til å spille matchene, så stiller de fortsatt opp på trening for å støtte laget, og det liker vi veldig også. Det har vært veldig enkelt for meg også når det kommer som en ny gruppe og få tips av, gutta hva jeg kan gjøre for å bli bedre, og det har hjulpet veldig. Det setter jeg pris på å komme godt inn i gruppa. Da ble jeg invitet her, så nå vi klare til kamp. Ja, da gjør vi oss klare til kamp. Dere kan ta på mute, men denne gangen, gutter, så er lyden deres med. Så Marius, hvis du skriker like med denne gangen, så hører publikum deg. Bare så du vet det, og du må gjerne gjøre det. Og for dere som ikke hørte Marius skrike i stad, så var det i gang. Og det er ikke så rart, fordi Hugo snudde opp ned på danskene. Men da setter vi over til kampmodus, og bare kjør på du, Andreas. Så er det... Kom en bakke, det tar det. Oss to her. Demper deg litt grann, det er Marius allerede, bare sånn at vi... ja. Men da gjør vi oss klare. Det oss bakken skal i aksjon mot Sverige. Her ser vi laget hans. Ja, Reginusen på toppen her. Det skal jo ikke være sånn, men forbereder litt her. Skal inn med Haaland. Vil du høre på meg, Andreas, eller muter du meg? Nei, jeg kan bare ta ned på headsetet, så hører jeg deg ikke. Ja, så bra. Da gjør vi oss klare til kamp. Stiller jo også litt annerledes, Andreas, med laget sitt. Sammenlignet med de andre gutta, så er det tre varianter vi har i lagoppstillingen, men alle har samme formasjon, da. Og stort sett de samme instruksene. Så, sånn er det. Da gjør vi oss klare. Norge-Sverige. Eller Sverige-Norge, som det står, er i gang. Vi er nødt til å vinne hvis vi skal gå videre. Det er Andreas Bakken som er først ut. Spiller mot svenskenes FIFA-proff. Og etter denne kampen så skal Hugo Vettlesen, U21-landslagsspiller, i aksjon for oss mot Sveriges fotballproff. Litt forsiktig her, Andreas, i presset sitt i starten. Og passe seg for Alexander Isak, han har 5-star weak foot. Den skal vi ha. Skal vi ha. Ja, god redning av Jarstein. Passer 45. Må vi prøve å... Få tak i kula, passe oss. Bra gjort, Andreas. Vi vil jo ikke ha noe start som vi hadde mot Danmark. Da slapp vi inn tidlig. Var uheldig i angrepene etterpå. Hadde et stangskudd og litt uheldige avslutninger, men og tapte jo til slutt den. Den da, Ayer. Ja, knuser Isak. Nei, Isak blir for tynn mot Ayer. Nordmann. Spiller til daglig i Russland. Lundesi. Sørlott, ja, vi stoppet. Han har ikke vært ute av... Jo, det har han forsøkt. Vært ute å spille. Var jo corner til Sverige tidlig der. Var ute og støte på den med Ayer, Andreas. Sverige som har åpnet best. Andreas møter Berggren Åsa, som han heter. Emil Berggren spiller for Djurgården i E-Allsvenskan, hvis jeg ikke tar helt feil. Og Bakken har skrudd av lyden, ja. Han hører ikke hva jeg snakker om, og det er like greit, så han kan konsentrere seg. 100%. Ah, synd. Treffer ikke den passningen. Sande Berge må tråkke til der. Skal vinne de på midten. Sande Berge er jo et beist i denne modusen. Også et beist i virkeligheten. Rolig start. Sverige er altså videre med uavgjort. Fordi de har flere skårede mål og bedre målforskjell. De slo jo Danmark med ett mål mer enn det vi gjorde.
Så det er kun seier som er godt nok. Den plukker vi opp. Sande Berge. Ah, spiller rett I beina til Fransson. Bruker disse overstegsfintene flittig. Men pass oss, her det muligheter. Ah, stopper den. Den ikke over. Da må vi oppi. Ikke gå på disse dragbacksene. Bra. Bra, Andreas. Holder unna. Trygg og god med ballen nå. Flott. Her vil det åpne seg muligheter etter hvert. Jo lenger tid det går, jo mer fordel det I Norge, mener jeg da. Spiller oss varme vi I trøya. Forferdelig spennende. Jeg sliter litt med å følge med på eller ikke følge med, men sliter med å kommentere når jeg blir nervøs. Jeg har ikke noe å legge skjul på det at disse landskampene noe av det verste og beste jeg vet å se på. Bra snappet opp av Mathias Nordmann. Omar Ladulaui tar med seg eier inn på Sande Berge opp til Mathias Nordmann. Til Sørlott. Ah, dårlig mottak. Kan vinne den tilbake da? Nei. Ingen store sjanser I kampen så langt. Kun ett skudd fra Sverige som Jarstein måtte sende til corner. Ellers har det vært ganske rolig start på den kampen her. Ingen skudd til Norge altså. Har jo nesten ikke vært over midtbanen. Ja, den svensk, ja. Corner. Bare puste nå, Andreas. Det blir flere muligheter her. Bra. Dette spennende. Vi nødt til å vinne hvis vi skal gå videre til slutspillet som starter på fredag. Det Sverige som har startet best I denne kampen, det det ingen tvil om. Men skal Andreas Bakken få et angrep her da? Siste angrep I denne omgangen I hvert fall. Ja, går den. Finner du? Åh, finner nesten Haaland der, bare nesten! Men det blir ingenting ut av det, men det tendenser, det bra Andreas, det bare å fortsette. Det handler også om å gi Hugo Vetlesen den best mulig utgangspunkt, rett og slett, for neste kamp. Det altså sammenlagt score som gjelder. Mellom Hugo og Danmark I sted så vant Hugo 4-0 og sørget for at vi vant sammenlagt 5-4. Men Sverige har også slått Danmark. 6-3, så de har flere plussmål, flere scorede mål enn oss, så de videre akkurat nå på målforskjell, sånn som det står akkurat nå. Men mye kan endre seg, dette kamp 1 av to kamper, mens vi ser Andreas gjør noen endringer. Legger om til 4-2-3-1, det ikke sikkert det så dumt. Det sin vante formasjon, som Andreas har spilt tusenvis av kamper med I Foot Champions. Klare til andre omgang. Norge I hvite drakter. Andreas også I hvit drakt der han sitter hjemme på spillrommet.
i Kristiansand. Har et eget rom da, Andreas, som han spiller FIFA-kampene sine fra. Med streamingutstyr og skjerm og konsol og hele pakka. Det bra fasiliteter. Blir litt for svagt der, Mathias Nordmann mot Alexander Isak. Denne skal vi ha kontroll på. Hedder den hjem til Rune Jarstein. Omar Lampelavi. Her det muligheter. Ja, kan finne Tarik i midten her. Ligger og venter på ballen, Tarik. Ser ut som den lille formasjonsendringen var en god vurdering, det av Andreas. Det var så en av egenskapene vi ser etter. Evnen til å gjøre endringer selv underveis i oppgjørene. Her det muligheter. Så går ikke den helt fram til Sørloth, dessverre. Han går hjemover. Han går alltid hjemover i de situasjonene der. Det spennende. Ingen tvil om det. Vinner ikke den. Får vel kaste, ja. Den stopper El Abdelawi. Nå det muligheter. Nå det muligheter, Andreas. Nei, så går den dit. Skulle jo gått inn til Sørloth, var det vel. Eller skulle prøve seg på en dragback. Men det jo Norge som har ballen mest nå. Det liker vi. Sørloth ledig i midten. Går ikke den frem. Klarer nesten ikke å sitte stille, faktisk. Den, ja. Kom an! Nå det god, Andreas. Nå det god. Minner om at dette et ekstremt høyt FIFA-nivå, både på Sverige og Norge i denne kampen. Det ikke lett å komme igjennom. Det jo sjelden at det blir mange mål i disse FIFA-kampene når den ene FIFA-proffen møter den andre. Det det Sverige som får leke litt med ballen. Stopper den Moe. Jeg synes den formasjonsendringen til Andreas, jeg har allerede sagt det, men det var en bra vurdering. Bra, stopper den effektivt. Kall og rolig der, Andreas, veldig bra. Ta med seg Sander Berge. Opp på Linussi til Haaland. Til Sander Berge igjen, nei. Til Lionussi. Ja, ah, nesten. Nå Omar være. Og, er ikke det. Pass oss. Må vi passe oss? Ja, så går den utenfor. Skivebom av Sverige. Det bra, Andreas. Er det viktig å... Viktig å gjøre bytter. Inn med Joshua King. Ut med Tarik. Det fornuftig. Inn med Henriksen nå, kanskje. I stedet for Nordmann. Også et bra bytte. Spørsmålet om man skal gjøre noen endringer på topp der. Nei, gjør ikke det. Det greit. Kjøre på. Kom igjen nå, Andreas. Vinner vi ikke den? Det avgjørende å miste den ballen der.
bra spillebytting mellom i forsvaret til Andreas. Bra. Framover nå. Vi spiller fint. Det 10 FIFA-minutter igjen. Det mulig å få en scoring her. Det fullt mulig. Haaland. Nei! Åh, for en redning av den svenske keeperen. Det jo vanvittig bra spill av Andreas. Det bare centimeter om å gjøre at den ikke går inn. Det bra spilt, Andreas. Ja, en god slurk med vann, og så gjør vi oss klare til, til de siste 8 minuttene. 8 FIFA-minuttene. Corner til Norge. Kort corner. 45. Nei. Jo, kommer der. Nordtveit, Haaland, Eier. Høyre er ikke spilleren du vil ha i den posisjonen. Dessverre. Må passe oss. Isak på vei gjennom. Keeper. Ja. Bra. Hvem spiller for Sverige? Ja, rolig. Vi ser chatten, men vi bare veldig konsentrerte på kampen. Prøver å følge med på den etter beste evne. For Sverige så er det Bergrin Åsa som spiller. Eller... Emil Berggren som han heter, og for oss er det Andreas Bakken som representerer Apex og Sandefjord. Fordi han kommer frem her, 4 FIFA-minutter igjen. Et mål hadde jo vært et fantastisk utgangspunkt for Hugo. Men 0-0 ikke så verst det heller. Dommer da? Skal ikke få noe på den? Det var strengt. Nå må du stenge igjen, Andreas. Kommer den lange? Er Jarstein der da? Nei. 2 FIFA-minutter igjen. Det ble utrolig surt om Sverige skulle sette den her nå. Yes, den leser du. Nydelig, Andreas. Dette ender 0-0. Der blåses det av. Og et greit utgangspunkt, det er Andreas. Spennende utgangspunkt. Ja, det var jeg jo. 100% faktisk. Vi kan jo kanskje ta den i reprise for den opp. Ja. Formasjonsbytte var helt supert. Ja, nei, jeg ble litt sliten. Jeg synes det var veldig, veldig spennende. Men, ja, Finn, ja, gjør det. Ja, det den helt sikkert. Så bare... Nei. Jo, redning, ja. Her ser du sjansen, folkens. Joshua King, og der! Ah. Ja. Der! Ja. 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 Ja, da blir det for nærme. Her skal vi tenke. Ja. Nei, sorry. Sånn, nå er det høyere. Han skal egentlig skyte der. Der skal han skyte. Så tar han et ekstra ventesteg. Det kjipt. Ja. All right. Det var den kampen. Og så får vi gjøre oss klart neste kamp. Hugo med beskjed på øret der. Er du klar? Er du klar, Hugo? Jeg er klar, vet du. 0-0, er det et greit utgangspunkt? Jo, jeg håper da. Vi skulle få mål på King der, men... Ja. Får vel prøve mitt beste å få nok en god kamp, da. Ja. Skal jeg så. Bli med deg i SharePlay, skal vi se.
Skosekk. Ja. Og for de av dere som ikke kjenner til Hugo, så er jo han U21 landslagsspiller for Norge og spiller for Stabæk i Eliteserien. Har lang FIFA-erfaring allerede. Så bra, og da har jeg connection med deg, Hugo, så da er det bare å være. Ja. Skal jeg ha på mikken i løpet av kampen, eller skal jeg skru den av? Du kan godt, det er opp til deg egentlig. Det velger du egentlig litt selv. Ja. Men jeg vet ikke om det er plagsomt å høre på meg kommentere eller ikke, så det... Nei, det går fint. Hørte du Mats i kampen i sted? Ja, jeg hørte han hadde headsetet litt ned der, så jeg hørte litt på hva dere sa. Ja, ok. Men ja, når er neste kamp? Nå stilles det spørsmål. Det er noen få strakser. Den skal vel i utgangspunktet starte 20.00. Så vi har egentlig 9 minutter å slå ihjel. Velkommen til nye serie. Så... Er Hugo en ekte fotballspiller? Spilles det spørsmålet i chatten. Ja, Hugo er en ekte fotballspiller. Vaskekte fotballspiller. Det vil si at han er U21-spiller på Norge. Spiller på U21-landslaget altså. Og spiller på Stabæk i Eliteserien. Men akkurat nå, ferie. Ute i ferie faktisk. Tatt ferie allerede i april. Yes. Ja, hva går dette ut på, Marius, er det noen som spør? Kanskje du kan forklare oss raskt hva FIFA i Nations... Ja, nå hørte jeg bare deler av det du sa der, men du spurte hva dette går ut på, opplegget. Ja, det var bare spørsmålet, så det er åpent spørsmål. Ja, det er to e-friendlies mot Sverige og Danmark, som på en måte er en del av et større opplegg, en turnering med veldig mange land som er med. Startet i dag, det er andre gruppespillkamper som foregår nå. Vi er i gruppe H med Danmark og Sverige, og det er en hel haug med andre nasjoner som Mats ramset opp tidligere i sendingen, som også spiller nå. Så er vel utgangspunktet sånn at gruppevinnerne møter hverandre. Hvilken dag det foregår på er jeg litt usikker på, men det er bare å holde øynene åpne og følge med på sosiale medier, så får dere all infoen der fortløpende. Ja, vil jo på generelt dag anbefale alle om å følge. Ja. Følg oss på Twitch og YouTube, eFotball Norge, og følg NFF eFotball på Twitter, Instagram og Facebook, for de av dere som er der. Ja, og for de som akkurat har kommet inn i streamen, som kanskje er en oppdatering, det som har skjedd i dag er at vi har spilt mot Danmark i vår første gruppespillkamp. Der vant vi 5-4 over to legs. Hugo og Anders spilte de kampene der. Og så har Sverige spilt mot Danmark, da vant svenskene med 3 mål, var det totalt. Det betyr at de leder nå gruppa på målforskjell og antall mål scoret. Det vil si at vi er nødt til å vinne mot Sverige nå for å vinne gruppa. Det ble da 0-0 i legg 1 mellom Bakken og svenske fotballspilleren. Så nå faller det på skuldrene til Hugo, og han leverte sakene i kampen mot Danmark, og ikke noe tvil om at han kommer til å levere like bra prestasjon nå, så jeg gleder meg. Du, Hugo, noe som ikke har vært morsomt nå, kan ikke du ta frem deg selv inne på spillet, så kan vi se hvor mye du ligner? Jo, den er... den er morsom. Er det så god på aspekt da vel? Ja, det var kanskje det raskeste. Og Hugo, det som kanskje ikke mange vet, men kanskje noen har fått med seg, er at det er jo mulig å få sånne egne 99-rated kort på Ultimate Team. Ja. Det har du spilt med et par sesonger. Hvordan er det egentlig? Hva er takt? Først og fremst veldig gøy å ha et kort av seg selv, da. Det er jo dritkult, og så, nei, som jeg pleide å gjøre, er i hvert fall å lage et veldig godt lag som jeg ikke linker til, og så bruker jeg meg som supersub da, så jeg pleier alltid å bytte meg inn etter ett minutt, og ja. Som oftest så skjønner jeg ikke helt hvordan man ene spiller er så utrolig god. Så der er jeg, skal jeg gå inn på spillet, eller skal vi se statsa mine? Ja, du kan jo kommentere på statsa, kan du ikke gjøre det bare sånn raskt.
I hvert fall på de tempo 66. Du så treg, altså? Nei, jeg vil si jeg litt raskere enn det. Ja. Det vil jeg tørre å påstå. Så skudd. Dribling har jeg for lav. Ja. Den er klar. Og passninger. Passning, den er enig. Den har du ja. For lav, faktisk. Du er jo en maestro på midtbanen her og strør passninger. Og så svak fot, den skal jeg i hvert fall fire på. Ja. Hva med høyden, har du truffet på den? De har gitt meg 2 ekstra centimeter, altså. Ja, de har det, ja. Klager ikke på det. Kanskje de har regnet med vekst i de årene du har vært med i spillet, for du har jo vært med i spillet ganske mange år. Ja, det er sant. Så... Er det noe annet her, da? Bra spenst, da. Ja. 80, ja. Smidighet, balanse, ja. Spensten er kanskje ikke på 80, da, men... Nei. Ifølge FIFA, hvilken egenskap er det du er best på? Hva er det du har høyest rating i? Det er vel spenst. Ja, det ser jeg spenst. Ja. Ja. Du skulle være høydehopper, ikke fotballspiller. Ja. Så fysikken er kanskje det som stemmer mest. Kanskje jeg er ikke den mest fysiske spilleren, men... Ja, sånn sett, ja. 61, ja. Det er jo ikke bare styrke, det da. Nei, det er ikke det. Nei, men bra. Vi nærmer oss kampstart, gjør vi ikke det? Nå er det 4 minutter til Hugo skal i aksjon mot Sverige, og han møter en fotballspiller, akkurat som seg selv. Han møter godeste Mathias Svanberg, som er som til daglig spiller i Bologna i Italia, i Serie A, og også gjør mange kamper på U21-landslaget til Sverige. Oi. Ja, jeg tror kanskje vi lukker vinduet ut, Marius, likevel. Ja, det blir trafikk utenfor. Ja. Det var kortvarig. Jeg skal gå og ordne det. Ja, sånn er det å bo på Grünerløkka. Hva er Hugos tilnærming? Hva tenker du? Nå hørte jeg ikke helt. Hva er Hugos tilnærming til neste kamp? Min tilnærming å starte som jeg gjorde forrige kamp. Se litt ut hvordan motstanderen er og lese litt. Og så bygge opp gradvis og til slutt score noen mål og vinne kampen. Jeg må jo vinne, så det er det jeg må gå for. Ja. Jeg kan ikke gå så offensivt som jeg gjorde kanskje i siste kamp. Som jeg gjorde etter hvert i kampen. Mm. Men... Nei, jeg skal gjøre det jeg har gjort på trening. Og skal vi ta det derfra, ikke? Det høres ut som en god plan. Og hallo alle sammen som nå kommer inn i chatten. Vi venter på kamp 2 i oppgjøret mellom Sverige og Norge. Det er 0-0 etter første kamp. Og Norge er altså nødt til å vinne hvis vi skal ha sjans til å gå videre. Så sånn er det. Vi venter på invitasjon fra Sverige akkurat nå, så det er rett rundt hjørnet for siste kamp for dagen altså. Så er vi tilbake igjen på fredag med sluttspill hvis vi går videre. Ellers så kan vi bruke tiden til å... minne om E-serien, som har kampdag nummer 5 på torsdag. I morgen er det også før runden, som det heter, med Johans og Skansen på live på Twitch. Så det er bare å tune inn på det i morgen klokka 3. Og så kan vi godt gjenta hvor Arkan og Hyperen er. De er hjemme i sin egen stue, leilighet, og koser seg. Vi har plukket ut Andreas og Anders, som dere ser her, sammen med Hugo, til denne turneringen. Og... ja. Det stemmer. Vi skal gjøre klart til Hugo-kamera, for å si det sånn. Hugo-show, som vi har hatt tidligere i dag. Beste showet så langt. Uten å kødde, faktisk.
Ja, kjør på nå. Vær tålmodig fra starten og kjør på med sikre passninger. Ja. Ja. Så får du litt feeling av å komme inn, godt inn i kampen. Der, da smeller det. Ja, så når du har tid til det, ta det ekstra sekundet før du bare opp mot hans tredjedel. Ja. Og når du kommer deg så langt opp i vann, da lar du det gå fort. Mm. Ja, du har dette. Kom igjen. Han får sensitivt kjapp seg litt. Og du skal få lov til å ta en chip til hvis du leder med tre. Prøv å sende invitasjonen til Hugo, så ser vi. Ja. Svamis, ja. Der. Vi nærmer oss kamp. Invitasjonen er nå sendt fra oss i påvente av Sveriges. Her kommer han. Kommer han inn. Og da setter vi over til Nadru og Hugo Vettlesen mot Sverige. Så dere andre gutter får bare ta på mute, og så... Kjør på Hugo, det tar du. Hvis dere ikke tar på mute, så er dere jo fortsatt med på lyden, bare så dere vet det da. Ja. Alright. Da gjør Hugo seg klar. Draktene velges. Norge mot Sverige, rødt mot gult. Inn og bare dobbeltsjekke laget sitt der, Hugo. Haaland og Sørloth på topp. Går for fall tilbake fra starten av Hugo. Det er jo rett og slett for å teste motstanderen litt og se hvordan vedkommende spiller, for så å justere deretter. Spørsmål hvor mye Hugo får i Weekend League. Han har ikke spilt Weekend League så mye denne sesongen, men har spilt ofte før. Men akkurat nå så koser han seg med FIFA på landslagssamlinger og klubbsamlinger og med kompiser. Sånn som FIFA skal koses med også, og ikke bare profesjonell spilling. Da jeg mute meg, så gjør det. Det. Og da er vi i gang. Norge mot Sverige. Norge i rødt, altså. Hugo Vettlesen kjører i gang mot Bologna-proffen. Det er Mathias Svanberg med ballen her nå. Og der går det fort. Og der er det 1-0. Det var fort gjort. Det får bare være. Det er jo lenge igjen av kampen, så det er fortsatt god tid å gjøre det på. Det er bare å komme seg tilbake. Opp i ringa. Men et bra mål. Ballen triller på håndballvis der, og da er det enkelt å sette den i mål, rett og slett. Men 1-0 er ingen ledelse i FIFA, rett og slett. Det er fullt mulig å komme tilbake fra det. Hugo har skårt masse mål i dag, han. Spiller han seg fint igjennom. Nydelig gjort av Henriksen. Åh, skulle bare prøvd å clean til der. Norge er også nødt til å vinne for å gå videre, men trenger ikke å tenke så mye på det, Hugo. Det handler om å bare kose seg med sitt eget spill og gjøre det best mulig. Bra. Så kan det jo være sånn at den FIFA'en som vi ser nå er jo veldig annerledes enn hva vi nettopp så, hvor det er to FIFA-proffer som møttes. Så det vil nok se litt andre type, eller kanskje litt andre type feil som ikke e-fotballspillerne hadde gjort, men når det er sagt så er Hugo en veldig solid FIFA-spiller og har tatt store steg siden vi startet å trene til denne turneringen for 4-5 dager siden. Her går ballen på ett touch. Prøver å tre gjennom Stefan Johansen. Den stopper Ayer. Ta med seg i Arstein. Det er vanskelig ball, men løste det fint. Utekast riktig nok, men bedre det enn å bombe på kula.
akkurat nå så er det jo Sverige som har alt i sine hender. Er videre med både seier og uavgjort. Norge trenger to mål for å gå videre. Ja. Lett å lese der, Hugo. Ah, det går det utenfor. Spørs om ikke Hugo blir litt lav i spillet sitt. Han skulle kjørt litt lenger opp med laget. Så jo det når han gjorde de endringene i den første kampen sin i dag, så ga jo det resultater med en gang. Det er fortsatt lenge igjen av kampen, riktig nok. Den leser du. Bra, Markus Henriksen. Bakerste. Og den da! Og den da! Ja da! Der sitter den! Yes! Deilig, Hugo! Fantastisk gjort! Bra, Hugo! Er jo akrobatisk og litt flaks at den spretter Norges vei, men det sier vi ja takk for. Lystig selvmål, ja. Jeg skal få for den. Jeg er redd for meg. 1-1. Da er vi back at it again. Come on! Ja, Jarstein, bra. Bruker mye fake dragbacks, svensken. Jeg tror ikke jeg har sett han gjøre en vanlig dragback enda. Så det er jo noe å tenke på. Der gjorde han det jo for så vidt. Jeg er i hvert fall flink til å bruke de funksjonene som er tilgjengelige i denne modusen. Det er ikke så mange av de, men de som er tilgjengelige er jo effektive å bruke til enhver tid, så det er bra det. Den er fin, kan sende gjennom Haaland. Det gjør det. Kom igjen, Haaland! Kom igjen, Haaland! Oi, burde gått litt vekk fra forsvarsspilleren der, Hugo, før han satte kursen innover. Kom rett og slett for tett på, og da blir også Haaland snappet opp. Selv om det er Haaland. Bra. Og denne er jo masse rom. Kan du bare skjære inn der, ja. Nydelig. Åh, så går den rett utenfor. Bra spill, Hugo. Spiller veldig godt nå. Ah, bra. Ayer snapper opp den. Kommer Sørloth igjen. Full fart fremover. Kan ta med seg Elionisi, Haaland, vender opp. Har fortsatt ballen. Ah, den ble for lang. Da har vi publikum med oss både i chatten og på stadion. Ropes Norge overalt. Det er moro. I det Norge kommer fremover her. Den ballen er nesten god. Bare nesten. Og blåsa til pausa, dommer. Yes, gjør det der. Bra, Hugo. Ta en pauseprat. Veldig bra så langt, Hugo. Hva føler du selv? Skal vi vente litt med å pushe oppover, eller? Tung start. Det var litt mye feil. Og så kom jeg fort inn i rytmen etter jeg fikk scoringa og fikk litt momentum. Skal du prøve å ta vekk, fall tilbake og kjøre balansert? Ja. Vet du hva du tenker deg, Marius, om det? Jo, jeg tror det, for vi trenger scoring. Ja, og så kan du kjøre litt opp med dybde og bredde, ja, sånn det. Ja, litt sånn opp. Der ja, og så bare stort på deg selv, direkte når du kommer inn i hans tredjedel.
Ja. Gjerne, hvis du har folk som kan plukke opp en retur i boks, gjerne fyre av et skudd. Ja, ok. Ja. Ja. Kjør på. Takk. Og husk å gjøre bytter i løpet av omgangen. Hvis du trenger det. Da vi i gang igjen, andre omgangen. Som Norge, hvor Norge nødt til å score flere enn Sverige. Forsiktig her. Bra. Haitham, alle sammen. Tar den. Det masse rom motsatt, men det bare å... Nydelig gjort av Hugo. Tilbake til Stefan Johansen. Prøver å tre den opp på Haaland. Den tar Sverige. Ja, dette kjenner jeg blir spennende. Litt for spennende, nesten. Herlig. Bra lest av Hugo. Nå går det på skinner. Jeg skulle kanskje spilt den Sander Berge. Så roer vi det ned i chatten, folkens, hvis ikke så er det rett ut. Den skal vi klarere, yes, men ikke der. Oppi han. Den er over, den er over. Ha ballen. Sender gutta på løp. L1, L1, come on. Bra. Nå har det muligheter. Haaland. Haaland. Ah, nesten får med seg den. Og Hugo, hvis du kan høre meg, så kan du ta på pause neste gang du får muligheten til det. Når det gjelder Pro Clubs, som vi tar den her først. Nå er forsiktig. Ja, deilig blokk av alle sami. Det var viktig. Når det gjelder Pro Clubs NM, så skal det også spilles i morgen. De streamingkampene der er klare. Vi publiserer det enten i kveld eller i morgen. Vi har bare hatt veldig mye å gjøre i dag. Så... Der sitter den! Da er det bare å ta på pause, Vettlesen. Gjør det. Har ikke så mye å få gjort med den. Sånn er det. Fint spill gjennom. Isak dunker den. Hugo, hvis du kan høre meg. Vurder å ha bekkene med, eller ta bekkene på balansert eller noe sånt, så de ikke bare holder igjen. Sånn, ja. Eller ballen, ja, greit. Med angrep er forstått greit, men... Bra. Da kjører vi. Kom an, det er fortsatt mulig. God tid igjen.
I det vi ser Isak dunke den I lengste, 5 star weak foot. Det nesten. Står etter nå med laget Hugo Vettlesen. Ser de offensive valgene har vært riktig. Bra, godt forsøk. Kommer en kort corner. Nei, en lang en. Åh, den blir stoppet. Dekker kanten, dekker kanten. Bra, Hugo. Det masse rom. Den fin. Oi. Side. Det fortsatt muligheter her. Det bare å komme seg frem. Nei, synd. Synd igjen. Nå treffer på de. Bra. Skal Jarstein ha. Nei, kaldt gjort av svensken. Nei, det så synd, det så synd. Det ser ut som at dette blir svensk seier. Skal godt gjøres å score to mål på denne tiden som igjen. Og der det slutt. Sverige vinner 2-1. Dessverre, gutter. Åh, dette så... Det synd. Blytungt, ass. Faen, det Hva det? Ja, det synd, du. Ja. Men Hugo, veldig bra spilt. Ja, takk. Veldig bra spilt. Ja, det var kjipt med den andre. Det ble litt sånn klav og bobber litt Hawaii. Fikk ikke satt noe skikkelig press. Noen deler I starten der, men... Skulle ønske at du traff litt mer på passningene. Vær litt mer tomodig. Ja. Ja, det surt å tape, det uansett om det fotball eller e-fotball eller hva søren det Faen, spesielt mot Sverige. Søta bror. Søta bror, det tungt å oppsummere akkurat det der da, men jeg vet ikke gutter om dere har noen trøstende ord til meg. Altså som... Som Hugo vet, som proff-fotballspiller, han altså, som e-fotballgutta vår vet også. Noen ganger vinner man, noen ganger taper man. Vi har tapt før, og vi har hatt kjipe situasjoner før, men så har vi hatt enda kulere seier I etterkant. Så det kommer til å fortsette å skje. Det kjipt akkurat nå, men vi lærer av det. Og sett stort på det, så det fortsatt det en seier for e-fotball at vi I det hele tatt spiller nå. Fordi det har vært mange utfordringer. For alle landene som deltar I dette her. Så det at vi har fått det til og klart å mobilisere såpass kjapt og skaffet et lag og organisert kampene, det betyr mye. Det godt å se. Så
Og Mats, du har jobbet hardt for det, så du skal få kredd for det til alle dere som sitter og ser på streamen. Dere vet ikke hvor hardt Mats jobber for å få alt til å gå rundt. Så, rolig. Ja, takk til deg, Mats. Ja, det skulle være mange. Spillerne, som jeg har sagt, er jo kjipt å ta på sånt, men dere spiller kjempebra. Så, ja. Jeg vet at dere trenger jo ikke at jeg trøster dere, liksom, for dere er mentalt sterke. Men ja, alle er enige om at vi skal gjerne vunne ut, men for oss alt, så vi tåler det. Vi tar nesten gruppeseier i en kjempe, det er kanskje den vanskeligste gruppe av alle. Ja, altså, Skandinavia har et helt sykt høyt nivå generelt. Når vi så EA sin Stay & Play Cup som hadde finalen nå for noen dager siden, det var kun skandinavere igjen, dansker og svensker, i, fra semifinalen oppover, tror jeg. Ja, noe sånt. Ja, semifinalen. Ja, altså halvparten av kvartfinalene var skandinavere, alle skandinavere vant. Og ikke til så nivået er vanvittig høyt når du tenker på antall innbyggere og sånn. Så det er ikke noe stort nedlag å ikke bli gruppevinner i en gruppe med Sverige og Danmark. Nå har vi spilt mot de, dette var vel fjerde gangen vi har møtt begge nasjonene. Ja. Det er ganske jevnt. Vi slo Danmark i dag. Vi slo Danmark i desember, nei, var det januar. Mm. Vi har både slått og tapt mot Sverige og spilt uavgjort. Ja. Og så må jeg bare poengtere at det er ikke sikkert vi er ute, fordi det skal oppsummeres dette her, og hvis det er sånn at det er snakk om å sende beste toer og så videre etter hvert her, det kan godt hende at det skjer, så spørs det om ikke vi har en god søknad der. Ja, det kan man nok tenke. Jeg kan si noe nå, jeg synes det var også veldig gøy å være med da, det var noe nytt i det, kanskje den kjedelige hverdagen å bli med på dette her, og det har kost meg, og det var en, ja, det var kjempegøy å være med, så det så bra, pris på at jeg kunne være med. Bra å høre, Hugo, det var gøy å ha deg med, sagt, og så vil jeg minne om før runden med Johans og Skansen i morgen, og så er det jo duket for et vanvittig oppgjør på torsdag i E-serien, Sandefjord mot Vålerenga, eller hva, gutta krutt? Ja, det blir oppgjør. Det blir oppgjør. Har dere avtalt hvem som skal spille mot hvem, eller? Vi tror vi vet hvem som kommer til å spille mot hvem. Ja, uten å si noe mer enn det. Nei, men de andre pleier vel som regel, og de andre stiller jo helt likt, så... Og Arkan har jo kålet ut Andreas Bakken, så det blir vel sånn som Arkan vil ha det. Ja. Det er spennende. Det er en kamp jeg gleder meg til å se. Og så får dere bare følge med. Det blir også NM i Pro Clubs på denne kanalen i morgen kveld. Så da ses i hvert fall vi igjen. Da snakker jeg altså til chatten. Ellers, boys, noe usagt. Hvis ikke så runder vi av. Nei? Bra. Nei, bare, det var veldig gøy, på, selv om vi ikke vant gruppa som vi hadde håpet på. Synes vi, ja, det er gøy, det er erfaringer vi tar med oss videre. Ja. Så tar vi det neste gang. Ja, bra. Vi snakkes, folkens. Yes. Ha det. Ha det.